God kveld, velkommen. Velkommen til alle dere som burde ha vært utdebattert på skolesiden nå. Dere har vært her i to dager. Det har vært heftige debatter, forstår jeg. Velkommen til dere som egentlig er trøtt og lei av debatter og egentlig kommer for å ta en øl. Velkommen til alle dere som ligger våkne om natten og svirrer frem og tilbake i sengen og stirrer tomt i taket og er veldig bekymret over disse EDB-maskinene som kommer til å ta over skolen med tid og stunder. Det er et tema i dag som interesserer meg stort. Jeg tenkte på, når ble jeg først interessert i dette temaet? Digitalisering av skolen, automatisering av skolen. Jeg kom frem til tallet 1963. Da lurte Ole Dole og Doffen Petter Smart å lage en læremaskin som de da kunne ha under puten og lære mens de så. Det så vi stort potensial i tredje klasse på Vårland skole. Jeg tror det stort potensial for det fortsatt. Vi skal ha en hovedinnledning med Krumsvik fra Bergen, som drar oss gjennom liksom hoveddebattene her på dette området. Og etterpå så lager vi et panel. Og så må jo dere delta, for jeg ser med skrekk og gru at vi har en enda dårligere kjønnsfordeling enn det er i skolen ellers. Det er normalt 25% menn i skolen. 24 i Stavanger. Vi blir altså 100% menn her oppe. Så da dere damer, dere må sitte og skrive stikkord, sånn at dere liksom kan jevne ut dette her litt grann etter hvert. Da tror jeg vi sier noe om paneldeltakerne når vi kommer så langt at vi har et panel, og så gir vi ordet til professor Krumsvik i stedet. Så det blir sikkert interessant. Takk skal du ha. Takk for det. Ja, det var for å sette oss inn i konteksten. Ingen er tvil om hva vi skal snakke om nå, vil jeg tro. Det er det digitale. Og jeg tenkte jeg skulle utfordre dere først med å vise dere et bilde. Er det noen som vet hva dette er? 2005 og 2013. En by i Europa. Ja, vi nærmer oss. Vatikanet, ja. Graf her da, til en pave i 2005, innsettes av ny pave 2013. Men det er sikkert ikke, det er ikke akkurat det som vi vil ha frem her, så skal jeg skjønne at det er altså denne her utviklingen. Den er formidabel. Vi bader i teknologi. Spørsmålet er, gir dette her noe verre læring? Det er ikke enkelt, men jeg skal prøve å gripe tak i noe, og så blir det debatt etterpå, og da blir det sikkert andre perspektiver som blir løftet frem. I alle fall så er vi på mange måter inne i en sånn algoritmens tidsalder. Og dette her er fra den siste stortingsmeldingen for høyere utdanning. Hverdagen vår styres i økende grad av algoritmer og data. Det påvirker måten vi tar beslutninger på. Jeg må være i stand til å stille nye kritiske spørsmål. Det er kanskje det som er hovedbudskapet mitt også her i dag. Kan noen hacke seg inn på pacemakeren min? Kan noen bruken av stor data forsterke skjevheter i samfunnet? Og ikke minst, er det greit at Facebook filtrerer nyhetene jeg leser? Hvilke digitale kjennetegn skiller reelle og falske nyheter, altså fake news og så videre? Dette her står jeg i Stortingsmelding 2017. Spennende at vi løfter frem den type problematikk også i styringsdokument. Vi må ta stilling til det i skole, vi må ta stilling til det i utdanning generelt, og ikke minst i samfunnet. Men så er det da spørsmålet, hva kunnskapsgrunnlag finnes der på dette feltet her? Og her er det mange meninger, bare så det er sagt. Kanskje er det veldig meningsstyrt i dette feltet her. Altså vi ser det svinger fra det ene til det andre.
Og meningen jo bra, og nå har vi politisk valgkamp med, ikke sant? Slik at vi vet jo det at dette her må bli gjenstand for debatt, der at meningen for og imot IKT i skolen kommer frem, og det er naturligvis helt på sin plass. Samtidig skal vi tenke langsiktig utdanningspolitikk i Norge, så kan ikke vi basere oss bare på meningen. Vi er nødt til å ha et kunnskapsgrunnlag som er konsistent, og som vi kan føle oss rimelig trygge på at vi faktisk vet fungerer i forhold til den utdanningspolitikken som vi legger opp til. Nå er det slik at det har vært sagt mye opp gjennom årene. 1999 så sa jo jeg dette her for eksempel. Teknologi alene fører hverken til pedagogisk innovasjon eller bedre læring. Det sier vi vel fortsatt, gjør ikke vi det? Ja, 1999, det er 18 år siden det. Ja. Flere nasjonale og internasjonale studier syner at det ikke skjedde noe positivt med læringsprosessen til eleverne selv om alle hadde hver sin PC i klasserommet. Dette her kunne egentlig vært i dag, kunne ikke det? Med andre ord, dette her er en debatt som er pågått i nesten 20 år, kanskje mer, og vi hadde den på 90-tallet med. Dette her stod forresten i skolefokus, mener jeg, det som i dag heter utdanning. Det skrev. OECD 2015 sier at det finnes ikke noen link mellom investeringer i IKT-skolen og resultat på testene i matematikk, naturfag, lesing. Med andre ord, det er ikke så enkelt at du kjøper inn masse teknologi, og så tror en at det læringseffekt skal komme. Dette har vi visst faktisk siden 80-tallet. I tillegg så er det også verdt å løfte fram Larry Kuben, som har studert teknologiimplementering faktisk siden 20-tallet. Og han sier det veldig tydelig at så lenge teknologi ikke blir forankret i strukturer i utdanningssystemet, så betyr noe, med andre ord, vurderingsformer, tilpasset opplæring, undervisningsformer og så videre, så vil det bli såkalt ad hoc incrementalism, altså overflate implementering. Og da blir det veldig sporadisk og tilfeldig hva dette her gir. Så det er nok noe som fortsatt er aktuelt i dag. Er det sporadisk, eller er det systematisk vi implementerer teknologien i skolen og utdanningssystemet vårt? I 2015 så kom det en ny PISA-rapport, og der sier det at «We have not yet become good enough at the kind of pedagogies that make the most of technology». I 2015 sier vi det, ikke sant? Fortsatt er det det pedagogiske, didaktiske vi sliter med. Og videre, altså, adding 21st century technologies to 20th century teaching practices will just dilute the effectiveness of teaching. Altså, med andre ord, det å sette strøm på klasserommet, som vi alltid har hatt, det er ikke nok. Vi må se litt på metodene, vi må se litt på undervisningsformene, hvordan elevroller er, og så videre. Tenke litt nytt rundt det pedagogiske og didaktiske. Og når det gjelder akkurat det med klasserommet, så er det klart at går vi inn i et klasserom i dag, så vil det se ganske likt ut, sånn som det var når dere selv gikk i skolen, en del av dere, og naturligvis foreldre våre med. Det er stort sett en lærer, vi har PC-er, og på mange måter, hvis han, som dere ser her, en lærer, flink lærer, som underviser, og dette kan naturligvis gå helt fint, men det er klart at når vi har teknologi og bruker det, så må vi også tenke at tavleundervisning og den biten der må kanskje suppleres med en del andre undervisningsformer med, og det skal jeg komme litt tilbake til. Så hva vet vi da i forhold til forskningen når det gjelder digital læring? Dette her blir naturligvis et snapshot på grunn av tida, men det vi kan si er at hvis vi ser på IKT-implementering, så vet vi at det å kjøpe masse utstyr ikke gir nødvendigvis noen effekt. Og sånn sett så er det helt riktig, sånn som OECD sier også i den rapporten, at det ser ikke noen link mellom det å ha store investeringer i teknologi og læring i faget. Altså det kan oppstå naturligvis, men det er helt avhengig av skolene og pedagogikken. Ser vi derimot på faget, og sitter her i makronivået, ser vi derimot på faget og hvordan det blir brukt fagdidaktisk, så ser vi at IKT i noen fag ser lovende ut. Også i PISA-rapporten så blir matematikk i Norge for eksempel løftet frem som relativt vellykket i forhold til bruk av IKT i faget. Så da er vi inne på det fagdidaktiske, da er vi ikke inne på det makro-metaperspektiv. Ser vi på helt spesifikke eksperimentelle studier, blant annet av Richard Meyer og en del, effektstudier også, så ser en det at det der er mer lovende effekter. Men det vet vi, det er ikke tatt, eller det vil si det er tatt ut av klasserommet, inn i laboratoriet, og det er klart at kontekst blir jo helt annerledes. Men der er studiene mye mer lovende enn her. Så med andre ord, skal vi oppsummere det her, så ser vi at det er litt blandet hva en ser innenfor det feltet her. Men jeg kan ikke si at dette her nødvendigvis fører til bedre læring, det å bruke teknologi. Det er helt avhengig av pedagogikken og didaktikken.
Litt videre på akkurat det. Hvis vi ser på noen studier da, som kanskje verdt å løfte fram, så har vi noen sånne svære meta-analyser som løfter fram og oppsummerer veldig, veldig mange studier internasjonalt. Og her er det en som har publisert i 2016, sammenlignet animasjon for eksempel, animasjon, en videoanimasjon med stillbildet, og finner det at under gode pedagogiske vilkår så gir det bedre læringseffekt. Og hvis du går og ser veldig tydelig på effektstørrelsene i den studien der, så er det veldig interessant. Det er ganske høye effektstudier i noen fag, spesielt realfag. Ser vi på en studie som oppsummerte alle studiene i de siste 40 årene, så ser vi det at også her er det en liten positiv effekt, men forfatterne understreker det at læreren og pedagogikken er helt avgjørende for å lykkes med teknologi. Så bildet er nok ikke så bekmørkt som det høres ut til, men alle er enige om det at det potensialet er ikke utnyttet i det hele tatt i forhold til ambisjonene og forventningene. Ser vi på adaptive læringssystem, altså det som på mange måter en teknologi som nå vi ser rundt oss, som bygger på algoritmer og den biten der, så ser det mye mer lovende ut når det gjelder meta-analyse. Veldig mange spennende funn der. Og som dere ser da, så er veldig mye av disse studiene her, det er meta-analyse, og det er fordi at de oppsummerer veldig mange studier. Skulle vi tatt enkeltstudier, sånn som disse her, case-studiene, så vil den forholde masse studier som ikke viser noe effekt i det hele tatt, og noen studier som finner god effekt. Så med andre ord, det er veldig blandet, dette her. Men meta-analysene som er vist her, ser mer lovende ut, og de er relativt nye. Den siste studien, det er fra USA og India, og der har jeg sett på læringseffekten i forhold til adaptive læringsverktøy. Det ser veldig lovende ut, og her er det også beregnet kostnader i forhold til ulike intervensjoner. Så skal vi oppsummere alle disse her, så ser vi at det er en del tendenser som er interessante, men det er alt for tidlig å si at IKT nødvendigvis gir bedre læringseffekt. Det gjør ikke det, men det kan gjøre det under visse vilkår. Skal vi også se litt på norske studier. Vi undersøkte 2500 lærere. Hva er det som gjør at noen lærere lykkes bedre med IKT i klasserommet? Og det vi ser er at det er mange faktorer som spiller inn. Og klasseledelse ser ut til å være en veldig viktig del. Hvordan leder en klasse i læringsarbeidet? Og her finner vi det at digital kompetanse, altså læreren sin digitale kompetanse, betyr veldig mye for å lykkes med didaktikken og pedagogikken i klasserommet. Og ta i bruk teknologien på en god måte. Så det er et ganske sånn signifikant funn som vi ser i den studien der, som da er SMIL-studien fra 2013. Klart det er andre faktorer som spiller inn her med, men det er spesielt klasseledelse og digital kompetanse ser ut til å slå inn veldig kraftig her på det som lykkes bra da med å ta i bruk teknologien i klasserommet. Litt videre så ser vi det at det er veldig mye snakk om at det er så viktig med læreren, og det er jeg naturligvis helt enig i. Men vi har også sett på at kanskje undervisningsmetodene er litt viktig å se litt nærmere på. Hva er det vi finner her? Blant annet en studie vi studerte og brukte samme design som det er gjort på Stanford University i USA. Der finner vi det at altså under visse vilkår så kan en få en veldig god effekt av teknologi. Men det er igjen da tilbake til at det pedagogiske er veldig gjennomtenkt. Så det som vi prøver å formidle her, det er jo det at det er viktig med læreren, men vi må også begynne å se på hva slags metoder og undervisningsformer vi bruker, altså hvordan didaktikken er, slik at vi ikke bare underviser på tradisjonelle måter. Og dette her er jo også en Nobelprisvinner i fysikk som har gjort det samme i USA og finner samme effekten. Altså hvis du virkelig tenker gjennom ting, også i store forelesninger med over 200 studenter, så kan du faktisk lykkes rimelig bra. Men teknologien er ikke nok, det er nødt til å være en pedagogikk rundt det der. Ser vi litt sånn grunnleggende på dette her, var det jeg viste med denne videoen innledningsvis. Der ser dere det at vi løfter fram noen sånne pilarer. Hva er det vi vil egentlig med undervisningen? Hva er det vi vil med denne digitale didaktikken? Og det er klart at det må vi bestemme oss for hvis vi skal bruke denne teknologien fornuftig. Er det teori som vi skal belyse? Da må vi tenke, ok, da teknologien må brukes på i forhold til det. Er det praksis? Er det for å hente inn praksiserfaringer, noe vi bruker mye på universitetet? Ta autentiske situasjoner fra klasserommet, bringe det inn til våre lærerstudenter, ha videocase, spørre deg, hva gjør vi her som lærere? Med andre ord, bygge bru mellom teori og praksis. Kjempespennende. Men igjen, vi må ha en plan rundt det, en didaktikk. Er det prosessen som er viktig? Av og til, så, hvis vi tenker danning, så er det klart at prosessen er viktigere enn læringsutbytte.
La oss ta elever på en skoletur, for eksempel, til fjells og så videre. Det klart at det ligger danningsaspekt i sånne type ekskursjoner, som der at læringsutbytte er nesten underordnet. Det er mer opplevelsen som står i sentrum. Så vi må liksom finne ut hva er det vi vil med ulike teknologier i forhold til disse her grunnpilarene når det gjelder kunnskapssyn. Er det overflatelæring? Er det definisjonen på fotosyntesen vi skal fokusere på? Eller er det å forstå mer på et dypere liggende nivå hvordan fotosyntesen faktisk virker ute i naturen? Altså her det hele tiden spenningsfeltet her, og naturligvis det ene ekskluderer ikke det andre, men vi er nødt til å tenke igjennom når vi skal bruke teknologien. Hva vil vi med teknologien? Av og til så kan faktisk teknologien være fullstendig overflødig, fordi at vi kan bruke andre læremidler som er like bra, og også det at teknologien kan føre til at vi faktisk bruker mye tid unødvendig på ting som kan gjøres mer effektivt. Så dette her må være selektiv, ekstremt viktig. Autentisk erfaring versus abstraksjon, viktig det også. Og her er bare et lite eksempel. Dere kjenner jo til Arkimedes lov. Det er klart at det er lærere som er flinke å fortelle, forteller jo om Arkimedes og Eureka og hele den biten der, badekaret, bringe inn det autentiske. Men det er klart at før eller senere så må vi også se på det abstrakte, ikke sant? Og her er jo det for så vidt en fin kombinasjon. Lærerne har fortalt om Arkimedes og badekaret og så videre. Sett elevene du kan prøve selv med. Og så ser vi hvordan dette her fungerer rent sånn i forhold til lovmessighetene. Samtidig så abstraherer vi ved å også få inn formelen her. Så hvis en tar utgangspunkt i elevens hverdagserfaringer, også bruker animasjon som bygger bru over til det abstrakte, så er dette spennende. Men dette krever en didaktikk, det krever et design der som er gjennomtenkt. Og det må ikke la elevene sitte og holde på med dette selv, for dette er rett og slett læreren sin pedagogiske, rasjonale bakgrunn. Så oppsummert, viktig å ta stilling til disse her dimensjonene når man bruker teknologien. Litt videre. Der er spesielt stort potensial i dette her med å bringe inn, altså bygge bru mellom teori og praksis. Og der er jo John Hattie sine studier med. Her ser dere det er en effektstørrelse på punkt 52. Og det er ganske bra altså. Hvis du bruker video inn i et pedagogisk opplegg på en fornuftig måte, så gir det en god effekt. Men video alene er naturligvis meningsløst. Så det som vi bruker å gjøre, bygge bru, og her da i forbindelse med programfaget psykologi i videregående skole VG2 og VG3, det er at elevene leser veldig mye psykologi, og det gjør det på universitetet også, men vet ikke hvordan teoriene utspiller seg i praksis. Og her er et lite eksempel på å bygge bru mellom teori og praksis. Can you look at these two glasses? Do you think that they have the same amount of juice? You think they have the same? Okay. Now we're going to pour this juice into this glass. Now, do you think that this glass has more juice? This glass has more juice? Or do you think that they have the same amount? That one has more. This one. Ja, og vi kunne fortsette. Men litt av poenget her er at hvis vi bruker det på den måten, at vi hjelper elevene til å se hvordan teorier utspiller seg i praksis, så er det plutselig at dette er litt interessant. Og da blir teknologien egentlig noe som medierer det rent pedagogiske. Så det ser vi veldig ofte, at teknologien alene er ikke nok, men har vi et rasjonale bak, så blir dette spennende. Så det vi ser fra våre studier, det er jo det at lærere i dag som lykkes bra, der har ofte undervisning der som innebærer tavle, altså chalk and talk, korte introer, telling and showing, la elevene jobbe, men under veiledning, og learning by doing. Altså la elevene også, de er ganske digitalt kyndige på noen områder, og det er klart det er viktig også å tenke det at elevene har mye å bidra med. Men igjen da, at vi har ramme rundt, pedagogisk ramme, som gjør at dette her ikke flyter ut. Det kjenner vi sikkert til, og det ser vi også på universitetet, at vi må ha et opplegg som gjør at det er et fokus og er ramme rundt. Ja, for å oppsummere da, så er det egentlig det jeg prøver å formidle både gjennom denne videoen til å begynne med, og også det jeg har sagt, at dette her handler rett og slett om at teknologi, IKT, det er like bra som spørsmålet hvor god læreren er, rett og slett. Altså, derfor er læreren igjen så viktig at vi klarer å bruke det på en god måte, og vi ser det at de norske lærere nå virkelig lykkes bra.
men trenger naturligvis støtte og hjelp til å kunne videreutdanne seg også innenfor feltet for å komme videre. Sånn det med oss alle. Vi trenger oppdatering, vi trenger støtte fra arbeidsgivere til å komme videre, og det viktig. Derfor så ser vi at det, spesielt lærerutdanning med har et ansvar her. Så dere ser her, altså hvis vi har den konteksten Norge her nå, med masse teknologi i skolen, og også digital kompetanse som femte basiskompetanse, så er det klart at lærerutdanning må gripe tak i det. Og det som bra nå, det at det kommet inn som en forskrift i den nye lærerutdanningen, det at det profesjonsfaglig digital kompetanse er noe som lærerstudenter nå får inn fra første studieår. Vi trenger videreutdannelse for lærere som allerede i skolen. Og her det skoleeiere, skoleledere som viktig. Så jeg tror dette her, hvis vi prøver å se det litt i sammenheng, så kan dette her gå bra. Men det er mange andre ting som ikke jeg berørt, som kanskje debatten berører senere, som naturligvis går på inn mot noe av det samme, men også går på fritidsbruken av teknologi og så videre. Så oppsummert, så vil jeg bare understreke igjen at didaktikk for deg og dere som ikke er fortrolig med det, så handler det om kunsten å undervise, rett og slett. Så det prefikset digital, det litt for å markere det at vi også bruker dette her i digital læringsmiljø. Viktig å tenke gjennom det. Underveisvurdering, at vi er tett på elevene. Digital kompetanse. Vi må tenke det både for til elevene, at de har en faglig god digital kompetanse, men også lærere. Og så er det om å gjøre å utvide repertoaret. Lærere skal ikke forandre alt de har gjort, men de må utvide repertoaret slik at vi føler oss trygge til å undervise også i digital læringsmiljø. Så også viktig å gi hverandre et klapp på skuldra, ikke sant? Ikke gi opp. Vær optimistisk. Så det er vel det som er kanskje bottom line her. Takk for meg. Tusen takk. Vi avsluttet jo på et veldig positiv vis der, med helt klart at læreren blir ikke avviklet med det første. Ulempen som ble vist til er jo at vi driver med teknologi som koster mye penger, og som ikke riktig vet hvordan virker. Det gode er at det er i alle fall entydig at den bare virker godt med læreren til stede, og det er jo bra for de som er lærere. Jeg foreslår at vi tar 10 minutter, og så, ja, 10 minutter tar vi, sånn at folk får tid til også å gjøre sin ting, ta litt forfriskninger og den slags, og så tar vi og rydder her oppe.
servert gin tonic her oppe, sånn innimellom. Akkurat. Gjør meg. Det virker som dere har fått forfriskningene deres, og det virker som koffeinen på plass, og da kan vi I grunn bare begynne. Jeg gjorde ikke en ordentlig formell introduksjon til å begynne med her, så kanskje jeg skal gjøre det litt ordentlig. Den dere hørte var altså Rune Johan Krumsvik. Han altså professor I pedagogikk, og han til daglig på Universitetet I Bergen. Og han forsker akkurat på noe av det han snakket om, nemlig akkurat dette med klasseledelse I en digital skole. Og han forsker på IKT, IKT-støtte av vurderinger, og digital kompetanse, og frafall og fysisk aktivitet. Det snakket vi ikke om denne gangen. Vi skulle gjerne ha vist noe mer om digitalisering og frafall og fysisk aktivitet. Han har altså tatt kraftig til ordet for en tidlig digital innsats I skolen. Og han har også gjort ganske mye på akkurat dette med klasseledelse, så det fikk vi jo en del på. Så har vi altså Simen Spurkland, som mattelærer på en skole utenfor Oslo. Han har ment en god del om digital læring, og kanskje mest kjent fra media når det gjelder akkurat det å mislike lekser. Han har også tatt klart til ord for at lærerne må skynde seg langsomt inn I det digitale læringsverden. Så det også en teknologifreselist. Så har vi Simon Malkenes, som også lærer og også forfatter. Han har skrevet boka «Ta grep om klasseledelse», så det nok en som har peiling på klasseledelse her I praksis. Og så har han også skrevet en bok om baksiden av Osloskolen, den liberale og markedsstyrte skolen. En bok som også utstyrt med et gigantisk blått eple på forsida. Det skulle vi kanskje si, det var en ganske klar symbolikk der. Felles for alle disse tre jo at de altså erfarne skolefolk og pedagoger, så vi har et godt utgangspunkt for dette her. Jeg heter Espen Reis-Mathisen. Jeg også lærer på Universitetet I Stavanger, ikke nok. Daglig der oppe. Og så en gang for mange år siden så strevde jeg noe veldig med en PhD I lesevitenskap. Og var opptatt av akkurat overgangen mellom digital lesing og digitale nyheter, først og fremst en gang, med utgangspunkt I at jeg har vært journalist I 20 år. Og det kanskje det beste utgangspunktet for denne debatten, fordi at jeg I 20 år så fulgte jeg skole og skolepolitikken I Stavanger. Men det heldigvis en stund siden nå. La oss ta dette her litt tilbake igjen. Det helt oppenbart at læreren viktig. Det læreren som styrer dette her. Det læreren som får det digitale til å virke. Man kan altså ikke kjøpe seg til suksess. Heller ikke her. Det de færreste ting man kan gjøre det med. Heller ikke her. Men så tenkte jeg at jeg skulle spørre deg, Spurkland, om koblinga. For det ble sagt ganske klart her at lærerens oppgave blir på en måte å koble teori og praksis. Bruke den digitale læreflaten eller prosessen eller hva vi skal det digitale lære et eller annet teknologien til også koble de to og så tenkte jeg, mattelærer der må man være veldig opptatt av dette takk for det veldig tydelige spørsmålet skal jeg prøve en gang til? Jeg svarer på det jeg tror du spør om ja, fint For det koblingen teori-praksis, den tydelige didaktikeren, den tydelige klasselederen og sånne ting. Ja, svaret jeg jo hjertelig enig I alt som Krumsviken snakker om I sin innledning. Når jeg startet for 4 år siden, så var det noen som bestemte I Bærum kommune der jeg jobber, at vi skulle forsøke oss med iPad på 5 utvalgte skoler. Og I et FOU, så vi skulle da få lov til å prøve å feile I en slags kontrollerte omgivelser. Og satte I gang da med iPad på et helt trinn med 10. Klasser. Og jeg var han der som hadde drukket alt for mye kaffe og var som en liten engelsk setter, og
sendte ut nye apper på daglig basis, sånn at elevene mine sukket tungt hver gang det på en måte poppet opp en ny app på den deres. Mens jeg hadde to briljante kolleger som også utspilte sine roller, og til sammen så laget vi et slags et triangel av et praksisfellesskap som kunne trekke hverandre opp og holde hverandre igjen. Da ante ikke jeg hva jeg drev med. Og det helt klart at da var jeg i en situasjon hvor jeg var kanskje en god lærer, jeg mener jo at jeg var det selv, men at jeg ikke helt visste hvordan dette digitale skulle styrke min didaktikk. Nå, 4 år senere, så mener jeg at jeg har oppdaget en del stier inn mot hva som er å forløse det digitale potensialet i klasserommet, slik at jeg kan styrke de didaktiske valgene jeg har lyst til å gjøre med IKT som en naturlig forlenget arm av den verktøykassen jeg daglig bruker i klasserommet. Og det sånn at i stedet for å da bare tilsette iPaden, som var det som skjedde for 4 år siden, så har vi i den prosessen jeg har vært i, så har vi tatt det som folk som Kromsvik og andre mennesker som da har snakket om hva som funker og ikke funker i IKT, og så prøver vi å lytte andektig, og så ser vi på hva som skjer i klasserommet med de 30 elevene jeg har, og så prøver vi å finne en slags middelvei hvor vi både skal ta med oss det som blir sagt, og bruke det som vi erfarer som pedagoger og didaktikere i klasserommet i møte med elevene og virkeligheten. Men hjelp meg nå ut, litt sånn praktisk. Hva er det du har i verktøykassa di som virker? I min didaktiske, digitale verktøykasse? Yes. Ok. Jeg har 6 punkter. Vil du ha alle 6? Ja, jeg tror det. Ok. Jeg kaller det for det digitale potensialet. Og det første, og det er for så vidt ikke prioritert rekkefølge, men la oss begynne med det første, og det er at det er generelt i et digitalisert, velfungerende klasserom. Altså, klasserommet mitt var per definisjon digitalisert før jeg fikk iPaden. Jeg hadde 15 PC på 30 elever, en 2-1 dekning, men i realiteten ikke digitalisert, fordi det tok 45 minutter å logge på en PC. Og da når du har en 60 minutters økt, så er ikke det et digitalisert klasserom, selv om det på en politikers blokk vil se ut som en veldig god dekning. Så det var først når infrastrukturen og velfungerende hardware var på plass, at jeg kunne begynne en reell utforskning, og det er 4 år siden. Det første som skjer er at det er en lavere terskel for produksjon. Det er nesten ikke den elev jeg ikke kan sende i en retning som har et faglig preg i mitt nåværende klasserom. Enten det er skriving, lese inn, lage tegneserie, eller i aller verste fall, og da mener jeg ikke verste nødvendigvis som det verste, men det mindre styrte, hvor jeg kan sende inn i et spill som har en faglig verdi som jeg kan prøve å utnytte senere. Dragonbox blir ofte nevnt i den forstand, og klart hvis jeg har en elev som overhovedet ikke vil gjøre noe annet, så er Dragonbox en fin retning å sende noen i en matematikktime. Så jeg er selv et produkt av en fyllepennskole. På ungdomsskolen så hadde jeg fyllepenn, jeg er keivhendt. Og hva gjorde det med mitt ønske om produksjon? Jeg visste at alle tekster jeg skrev skulle føres inn med fyllepenn. Og når du vet at når du er keivhendt og skriver med fyllepenn, så må du enten skrive utrolig sakte, fordi pennen skal tørke, men blekket skal tørke mens du skriver. Da går det veldig sakte, eller du må skrive sånn. Så det gjorde det at jeg skrev jo kortere fordi jeg ville ikke sitte og skrive med fyllepenn. Den terskelen er nå mer eller mindre borte, slik at produksjon kan starte veldig mye raskere. Så det er det første potensialet. Når jeg får oppfylt det potensialet med at det er lav terskelproduksjon, så øker også produksjonen. Så når jeg gitt at jeg lykkes med å ha faglig retning på produksjonen, så får eleven rett og slett øvd mer. Den får gjort flere faglig relevante ting. Det tredje som skjer er at det er lettere å tilpasse for hver enkelt elev. Skrekkeksempler fra det jeg kaller grupperomspedagogikken, som er en typisk organisering av spesialundervisning som jeg selv var et offer for de første 7 årene, og vi hadde 16 timer spesialundervisning, var at jeg satt på et grupperom med elever som ikke ville være der. Og når jeg da var på mitt, hvor jeg skal sette det på 3, men da fikk de også ikke utenkelig at de fikk et hefte som var kopiert fra en eller annen bok for de som ikke liker matte, og så var det på en måte stemplet på forsiden, og så var det stempelet for elevene var nok så tydelig, forventningen til hva de skulle klare. Gitt at jeg fortsatt ønsker å sende en elev i en retning hvor jeg tar bort noe av det som skal være vanskelig, så er det mye lettere å gjøre på et individnivå i det digitaliserte klasserommet. Det er lettere å tilpasse for hver enkelt elev. Prosessen er mye mer transparent. Jeg ser mye mer av eleven nå enn jeg gjorde før. Sånn at jeg kan smette inn i mange større, i flere steder i prosessen og være mer med på hva eleven faktisk driver med, og kunne dyrke da elevens underveis i stedet for å bare gå fra vurderingsprodukt til produkt. Og jeg har generelt mer tid, det er mer effektivisert. Jeg har bedre tid til å bygge relasjoner,
du kommuniserer med elevene, og at du strukturerer undervisningen. Det høres jo utrolig positivt ut. Ja, men det fantastisk. Altså, helt gjennomført. Men det forutsetter da i alle fall at teknologien virker, og at den adekvat. Ja. Det stemmer vel i og for seg ganske godt med hva du sa også, ikke sant? Ja, ja. Skal vi se om det lyd på, ja. Ja, altså det jo spennende å høre det som blir sagt her. Teknologien i dag fungerer veldig bra, jeg kjenner det da. Ja, og spesielt, det noen som ikke får på PowerPointen på universitetet fortsatt. Det det sikkert. Nemlig, men, det sikkert. Nei, altså det klart, der er det kommet seg veldig, selve teknologien. Så jeg synes det veldig spennende å høre at dere prøver ut. Jeg kjenner godt til Bærum kommune, og vi hadde jo en følgeforskning i Bærum kommune. Og det blir jo fylt opp videre. Slik at det skjer masse i Norge nå som veldig spennende, og der læreren selv, sånn som du beskriver, tar initiativet. Og det jo der vi egentlig kan si, bør være. Det læreren som har drivkraften i dette her. For dere vet jo mer om hva skoen trykker når det gjelder elevgruppene. Det klart, altså, elevene jo ikke en homogen gruppe, det jo en voldsomt heterogen gruppe med ulike behov. Og der ser vi også det at det er kommet en del nye programvarer innen matematikk, så i ditt fag. Dragonbox er jo en ting, men det klart at det er noe også programvarer i pedagogikk, i matematikk, som har en differensierende potensial i seg, og som bygger på algoritmetenkninger, at når eleven jobber med matematikk, så vil jeg få oppgaven når de jobber på PC-en med deg, som gjør at de får oppgave etter hva nivå de er på. Det blir utlignet underveis, og det er jo denne smart øvingen, som jeg vet ikke om dere bruker den. Jeg bruker ikke. Nei, men internasjonalt, altså litt av poenget her, det er at hvis du har på mange måter et dataprogram som i stand til å finjustere utfordringene til elevene mens de jobber, for eksempel med heimelekse i matematikk, sånn som nå mange i norsk skole legger opp til, fra 1 til 7, så er det klart at læreren da finner en såkalt dashboard der de ser hva elevene gjør, og kan gå inn med og veilede elevene og differensiere elevene utifra hva de sliter med når de kommer på skolen. Sant? Det er det at som lærer så blir du sittende med en god del mer informasjon i store klasser spesielt da, enn du ville hatt før, og kan veilede på en mye mer presis måte, hvis dette her blir utnyttet. Men det er klart igjen, da ser vi tilbake til at det er det pedagogiske, at dette her blir sett inn i rommet, for at elevene sitter og jobber helt alene på sånne programvarer, det er ikke nok. Det må være en lærer som egentlig tenker differensiering her, tenker at det er to looper. Den ene loopen, det er når de jobber, og får rett og slett en kalibrering av sitt nivå gjennom programvaren, som er algoritmestyrt. Og så mottekker de da lærerne informasjon om hva elevene ligger og kan veilede dem i neste omgang. Og det er den andre differensierende loopen. Hvis vi får til det der, så er dette kjempespennende. Det høres ut som et kvantesprang å få det til. Altså jeg hører gjenklangen av en litt annen erfaring fra skole og klasserom enn jeg har hørt fra lærere andre steder. Hvordan er dette i forhold til den liberale og markedsstyrte skolen i Oslo? Altså er de der også? Ja, jeg kan snakke fra min erfaring i Oslo-skolen og på min videregående skole. Vi var jo en såkalt nasjonal demonstrasjonsskole i 2007-2008 eller sånn, der alle plutselig fikk PC-er, men ingen fikk opplæring. Og sånn har det vært siden, så vi har byttet ut de PC-ene med jevne mellomrom, men ikke spesielt opplært i hvordan de skal brukes. Det er det ene siden, men det som jeg har lyst til å gripe fatt i tingene som vi har glemt, da, det er jo at hvem er eleven her? Og du var litt inne på det med at det er utrolig mangfoldig gruppe. Mine elever oppleves ikke som dine elever. Altså, jeg har en helt annen klasseromssituasjon. Og jeg har skrevet et par stikker på det som jeg opplever skjer med PC-en og bruken av, hva vi kaller det, EDB, for å holde det helt nede. I klasserom. Fordi at, altså, i tillegg til det at du har glemt laderen og det ikke virker og at du må logge på og sånt, som er helt sånn, det som skjer så ofte at jeg har glemt det, så har jeg, og det er ikke bare PC-klasserom, men det er selvfølgelig telefoner, og det er to telefoner, for hvis du blir fratatt en, så har du en til, og alt det greiene der. Men det er et par ting som jeg glemmer når jeg snakker om IKT i skolen. Det første og det viktigste, det handler faktisk om mobbing. Det er en hel verden der ute av sosiale medier som elevene er
ufine med hverandre på, og det går inn i skolehverdagen, og det påvirker elevene i mye større grad enn det er klar over, og det er helt usynlig for lærerne. Og jeg opplever det som et stort problem. Jeg vet ikke hvordan jeg skal håndtere det, men jeg vet at det preger elevene mine, og det pågår ting. Det er en helt sosial virkelighet, parallelt, en parallelt univers, en Twilight Zone, som eksisterer i mitt klasserom, der det pågår ting som jeg ikke styrer, samtidig som jeg har undervisning. Og når det rammer, så rammer det skikkelig hardt. Og det kan plage folk tungt. Det er det ene. Det opplever jeg mye. Det er en del av det. Det andre, det er juks. Og jeg er ikke sånn big data-fyr, så jeg har ikke tall på det der. Men opplevelsen av hvor mye plagiering og juks som foregår i skolen på grunn av tilgang via internett, er helt ekstrem. Og vi har masse sånne mottiltak med at vi skal scanne og bruke Euforus og sånn, finne ut. Men der er egne påloggingssider på nettet der elevene kan logge seg på og laste ned. Altså alle svarene i alle lærebøkene ligger på nettet, hvis dere ikke vet det. Alle underveisspørsmål til de nye læreverkene kan du bare hente. Og du kan hente dem på påloggingssider, som gjør at det ikke blir funnet av Euforus. Så du kan gå gjennom helt skole og bare levere inn. Slipp å gjøre noe selv. Sånn? Og det får jeg heller ikke has på. Så det er to, så er det det tredje. Det er jo at mine elever er ikke nødvendigvis toppmotiverte eller stille lys som er klar for læring når klokka slår. Og jeg har så ofte sammenlignet med når du går inn på Elkjøp eller Ekspert, der TV-avdelingen, der det er 400 TV-er på veggen, og alle viser samme tenniskampen. Og sånn er det litt i mitt klasserom, fordi at altså, hvis du er en elev som er svak i faget, ikke spesielt motivert, og så kommer du inn på Elkjøp, og der er 400 TV, men hele verden er der, og så står læreren foran de 400 TV og sier, hei, du skal gjøre norsk, nå skal vi lese den novella her. Selvfølgelig har jeg lyst til å gjøre noe annet. Og det som opptar hodet til veldig mange elever som er umotiverte, og det er hvordan, altså finne strategier som gjør at de kan gjøre andre ting, men det ser ut som de jobber. Og jeg er ganske god på å avsløre hva elever gjør på når de tror jeg ikke skjønner at de driver med andre ting. Det er en ganske høyt utviklet spisskompetanse. Så det er en evig sånn her konflikt gående mellom de som stikker av på andre ting, og min jobb på å prøve å fange det igjen. Og så kan jeg si, skru av nettet, og det gjør jeg selvfølgelig, sant? Men da kobler du opp via telefonen. Altså, verden er stor, og de som kan det her, de kan det. Så, men jeg bruker det, og når du kom her, så jeg sa til deg i sted, skulle ønske jeg lagde like fine powerpointer, så jeg, men jeg får ikke til det, for jeg er ikke så god til de her greiene her. Men jeg svømmer i IKT, og det er djupt, og jeg er midt oppe på havet. Jeg gjør det beste ut av det. Det oppleves ikke nødvendigvis som det beste jeg har i klasserommet. Av og til er det mye greier og uten. Mine fag er norsk og historie forresten, som ikke er så rett på romanlesing er romanlesing, og så videre. Så der er sånne sider som hører til i det, når vi driver og snakker om det som virker eller har effekt, så er det den kjempestore baksiden som er helt vanlige klasseromserfaringer som handler om de tingene der, som jeg kan si, ja, det er lærerens klasseledelse skal løse, men det er ikke så lett heller, for vi av og til opplever som at det oppstår problemer fordi at vi forsøker å gjøre ting som vi ikke får til. Så det er litt sånn frustrasjon på det, men det er viktig element, altså mobbing, juks og distraksjon, i tillegg til at selvfølgelig funker ikke det heller. Men kan du snu det? Kunne du tenkt deg et klasserom som ikke var digitalisert? Altså, hadde det vært enklere? Hadde det vært mindre mobbing? Hadde det vært mindre juks? Hadde det vært andre distraksjoner? Ja, altså, en lager jo seg strategier for å unngå jukse, for eksempel. Sant? Men helt konkret, da, et skole spurte, kan skolen kjøpe skrivebøker til mine elever? Jeg vil prøve uten. Nei. Sant? Og det er sånn, fordi at vi seiler under faen digital satsing, så skal vi ha det. Det er litt sånn pålagt, men ingen sier det. Men sånn er det. Og vi har ikke penger til skrivebøker i, hva er det vi pleier å si da? Verdens rikeste land og verdens beste skole. Og, you know. Så,
Så det, altså selvfølgelig skal vi IKT, men vi må bruke det med omsyn. Men når det sånn at det der uansett, så det, har det også sider som absolutt i veien. Men altså, kanskje, vi, det vanskelig å spole tilbake. Altså, vi kan ikke gå tilbake til svart-hvit film, og vi kan ikke gå tilbake til, altså det mange ting som over. Det her, sant? Men der store problemer som vi også må diskutere, for det handler ikke bare om læring. Det fort gjort å bare se seg blind på det, at det sånn killer apps. Ok, hvis vi bare, den appen bedre enn den, og så tar du den, og da lærer alle mer. Som for øvrig et helt sånn forunderlig mål. Hva vil det si å lære mer? Mer enn hva, og så videre. For det også er en så rar ting. Men det finnes, det der. Det masse problemer med det. Jeg tror noen av de som jeg har nevnt nå, bør vi ta en runde på, fordi at de har sider der som preger skolehverdagen. Nå snakker vi om skolemiljø, læringsmiljø, det som skjer i det sosiale, som faktisk en veldig viktig del av skolen, hvordan vi forholder oss til sosiale medier på skolen, trakassering, mobbing, og så videre. Og sånne ting som det der, som vi overhovedet ikke snakker om når vi snakker om IKT i skolen. Vi som har opplevd videregående skole via skam har jo lært en del om det. Men du skal få svar på det, men i mellomtiden, tenk på det. Altså, er det gjort forskning på disse negative sidene som vi ikke har vært borte? Vent litt, Anne. Så i mellomtiden så var du opp med hånda, og da var det noe vi også snakket om mobbing og juks og motivasjon eller digital distraksjon. Ja. Ja, takk. Vær så god. For det første så er det klart at det er ingen tvil om at Simons opplevelse av dette er, altså for det første kan jeg ikke ta den fra, og jeg har nøyaktig samme utfordringen i mitt klasserom. De får det der glassaktige blikket når de gjør noe på skjermen eller dingsen din som de ikke skal. På sett og vis så føler jeg av og til at det er lettere å se det nå, for de får nettopp det glassaktige blikket, mens de før faktisk satt og drodde til boka, så ut som de gjorde oppgaver. Så man kan sikkert finne ulike perspektiver på det. Ja, i opplæringsloven så står det jo, mandatet vårt er å gjøre elevene i stand til å mestre livene sine, og livene når de lever og kommer til vår skole, det er de i full gang med å leve. Og de har store utfordringer med å takle det livet. Og de sosiale mediene, de er jo en del av den hverdagen, enten de kommer inn i et digitalisert klasserom eller ikke. Så jeg har valgt da å se på det som en berikelse for det klasserommet som jeg skal administrere, og heller gjøre meg tilgjengelig på en del av de sosiale mediene, sånn at når mobbing, jeg har da helt reelle anekdotiske erfaringer med at elevene da føler at jeg er mer tilgjengelig, slik at når mobbing har skjedd, så har jeg fått en direkte beskjed via det samme sosiale mediet som mobbingen har skjedd på. Type Snapchat. Og det er klart at jeg må jo bruke det digitale handlingsrommet til å øke relasjonskompetansen min, det jeg vet om eleven, sånn at jeg har økt elevkunnskap, sånn at jeg er i stand til å snappe opp de tingene. Jeg tror ikke, og da blir det blir en rent synsing fra min side, men jeg tror på en måte at et forbud mot en dings vil minske hvordan de oppfører seg på nettet mot hverandre. Samfunnet vi er en del av, vi er alle noviser. Scroll gjennom din egen Facebook-feed nå i valgkampen. Du har garantert noen venner hvor du hever øynbryn over ok, hvor de da enten har likt et eller annet, eller har vært inne på en eller annen side, hvor du lurer på om de gjør det av taktiske årsaker, eller fordi de faktisk støtter mannegruppen Ottar. Ikke sant? Så vi er alle i en situasjon hvor vi må finne ut hvordan vi skal være digitale borgere, og vi som skole er pokka nødt til å stå i front på den krigen og være med å utvikle hvordan det skal gjøres. Vi kan ikke si at uff, det er skummelt og farlig, jeg takler det ikke. Vi er nødt til å finne ut av det, og det er nettopp det vi driver med nå. Og jeg anerkjenner at det er kjempevanskelig, men da må vi på en eller annen måte, og jeg har jo ikke fasit, jeg har funnet min vei i det, og mener at jeg har klart å stikke hyll på noen av de byrdene som for eksempel digital mobbing er, gjennom da å selv være tilgjengelig eksempelvis. At teknologien virker eller ikke, er klart det er et kjempeproblem, og jeg har selv den samme erfaringen. I mitt klasserom, med den dingsen jeg har, så virker det. Og det kan jeg nå gå ut ifra, og det er klart at det blir en helt ulik hverdag hvis du ikke kan gå ut fra det. Dog har jeg alltid med meg en lader, for det er alltid noen som ikke har nok strøm. Men jeg har alltid med meg den laderen, eller kanskje til og med to. Senest her nå, før jeg dro hit på torsdag, så kjøpte jeg meg en sånn liten laderack. Så nå har jeg 6 ladere med meg til timen hver time. Fordi at i likhet med at da min svigermor, som også er lærer, og min kone er lærer, og henne og min mor er lærer, så vi er selvfølgelig da sånn sett skal. Det er ganske mange ladere samlet. Men det er klart at lærere har alltid kjøpt, enten det er kluter eller kritt på egen regning, så har jeg da kjøpt en lader på egen regning, fordi at det velger jeg å gjøre. Når det gjelder juks, altså, jeg har sett på det som en utfordring.
Og så tenker jeg, klarer jeg å designe en oppgave? Jeg har ikke da bare matematikk, jeg har også samfunnsfag og musikk. Klarer jeg å designe oppgaver? Og jeg bruker da det fancy ordet designe, fordi at jeg mener det. Designe et læringsforløp hvor jeg har et startpunkt og et sluttpunkt, og så vet jeg ikke helt hvordan prosessen går, og jeg vet nei, ikke helt hvordan produktet blir heller, men jeg har tillit til at elevene med på utfordringen. Klarer jeg å da legge opp til noe som gjør at det kanskje kommer noe som jeg ikke kunne forutse? Kan det hende at det kommer noen steike kule produkter ut av sånn at just dette visste jeg ikke at bodde deg? Og svaret ja. Jeg har de her hvis noen har lyst til å se dem. Hvor det bor ting i elevene mine som jeg ikke var i stand til å forutse, som forløses gjennom det digitale potensialet når jeg evner å ta det i bruk. Og det ikke fordi jeg kan da begrense det gjennom mine kriterier, men jeg tør å slippe det løs og føler samtidig at jeg har tøylene festet litt på noen av elevene som da. Noen løper selvfølgelig overkant vilt, men sånn har alltid vært. Så den utfordringen må jo være at jeg klarer å lage prosesser hvor eleven har lyst til å prestere. Hvor de klarer å ha en stolthet til produktet som gjør at de leverer noe til meg som de ser med forventningsfulle øyne på. At hvordan kommer de til å se, synes at dette her lærer, se meg, like meg, anerkjenn meg. Og når det gjelder da distraksjonene, distraksjonene et kjempeproblem. Men jeg, og før jeg ble digital, så slutta jeg å stå på tavla, for det gørkjedelig med en mattelærer som står på tavla. Så jeg gjorde det didaktiske valget før jeg ble digital, og så kom det digitalt, så kunne jeg styrke det didaktiske valget. Sånn at jeg driver med deltagende undervisning. Jeg står ikke på tavla, for jeg har de samme, altså jeg har utfordrende elever jeg også. Folk tror at vestsiden av Bærum er som Bærum flest, og det er det ikke. Jeg har et meget utfordrende sosioøkonomisk nedslagsfelt, som ikke ligner fordommen mot Bærum Blærum. Sånn at jeg har mine helt klare bagasjeutfordringer i mitt klasserom også. Og elever som ikke vil være der, elever som har god grunn til å ikke være der, men som kommer likevel, fordi at de tror på prosjektet. Og da driver ikke jeg å stå på tavla og prater om multiplikasjon og vanskelig ord, men jeg prøver å lage en situasjon hvor de har et ønske om å lære, og jeg driver mest med motiverende arbeid. Og da driver jeg med deltagende undervisning, hvor jeg setter i gang prosessene, og så går jeg ned og setter meg ved siden av elevene, og så er jeg med i den faglige samtalen elevene har. Og hvis da eleven sitter og gjør noe på skjermen sin, da har jeg et problem. Men når jeg sitter nede der, så skjer det, da er jeg som en dødseter mot alt det som skjer på de andre skjermene. Da er det i hvert fall den der lille to meteren rundt meg, så skjer det kun det det skal. Så jeg sørger for å ha de samlet i nærheten, sånn at dødseter-effekten sprer seg rundt de flest mulig av elevene. Nå, hvis du står på tavla, vel, da gjør det ikke dritt på skjermen. Det er helt riktig. Min datter begynte på første klasse nå på videregående skole, og jeg har allerede fått en håndfull snapper fra henne i da mattetimen, hvor hun sender av at hun ikke gjør det hun skal. Og så tenker jeg at det er, selvfølgelig så må jeg brumme litt som far, samtidig så tenker jeg at ja, men det er jo jævla synd da, at ikke noen da tar i bruk, at de sitter ved siden av henne og prøver å leine gjennom prosessen, de å stå og ikke tror at andelen, at klikkeration på hennes Mac er det samme som notering av faglig relevant stoff. Høyere klikk, mer klikk, tastaturlyd betyr ikke at det noteres. Så det er ikke noe med at det er, vi må ta oss i nakkeskinnet, så må vi ta denne utfordringen. Så jeg er enig at det kan være sjukt vanskelig. Det er ganger vi har lyst til å palme både elevene og iPaden ut av vinduet. Men samtidig så er det noe min profesjonelle jobb å sørge for å ta det til bruk. Adaptivitet. Jeg blir sur når folk påstår at jeg har funnet på noe som er adaptivt. Når da Arne, som jeg har glemt etterhånd på, som jo snakker om at læreren blir overflødig og sånne ting, sier at de adaptive hjelpemidlene funker. For, så nå har jeg ordet. Jeg har ikke tenkt å ta det fra deg. Arne Krokan, som da på en måte sier at læreren blir overflødig. Det er altså så mye dårlig håndverk i software for oss som driver digital skole, at det er en skam. Og de selger inn, og det de selger inn, vi har laget nye rettesurser, og så er det bare flere animasjoner og flere lyder når du svarer riktig. Det er ingenting som hjelper meg til å styrke de didaktiske valgene i det digitale klasserommet. Og det er folk som da, når jeg var på EdTech-dagen i Oslo for 2 år siden, og så er jeg det som lærer og blitt spurt om å få lov til å dra, og så kommer altså blant annet Annie Karlsen på Sandvika, som er en særdeles dyktig lærer med meget engasjerte elever. Hun har tatt med seg noen av sine elever til dette, og så sies det med sånn en slags panegyrisk underton at, og folkens, det er elever her. Og så tenker jeg, du må tulle med meg. Her sitter altså EdTech-bransjen, samtlige i EdTech-bransjen er samlet for å hylle hverandre. Og så er det sånn at, oi, vi har mulighet til å prate med elever. Hvis du jobber i EdTech-bransjen, og ikke daglig har som mål å prate med elever, eller noen som har med elever å gjøre, så skjønner jeg ikke hva du gjør der. Og det bærer også produktene preget, at de ikke har snakket med de som faktisk skal ta dette bruk, nemlig lærerne og elevene. Folk som ikke, de har ikke bladdet opp i læreplanen eller noe ting. Og det er jo en skam, og det er for første gang nå, etter 4 år, så har jeg aktivt gått inn og brukt penger på et læremiddel, for jeg mener at det styrker en didaktisk tankegang. Og det har tatt 4 år å komme dit, og det er, så der henger et etterslep som er langt som de vondeste av de vonde år.
Takk for meg. Det mange... Nei, du kan ikke gå enda. Det mange som har ventet på at adaptiv læring skal ta av. Men tenk på, tenk på dette med å være autoritær I den forbindelse at man tung, kunnskapsrikt, autoritær lærer som, med stort gjennomslag I klassen. Altså, det jeg ute etter denne digitale gapet I generasjoner her. Altså, hvor sikker du? Hvem det som egentlig kan noe? Hvem det som ikke kan noe? Hva det de kan for noe? Det skal vi ta litt tak I, men jeg spurte deg litt grann, om det gjort noe forskning når det gjelder akkurat dette her med mobbing, med juks, altså de negative, de sorte sidene av dette her? Ja. Nei, altså det veldig gjenkjennende det som blir sagt her. Vi hadde en svær studie I videregående skole, 17.500 elever, der at digitale distraksjoner var et problem, absolutt. Men det vi så, det var det at forskjellene, kan du si, I forhold til det rent pedagogiske og didaktiske, det var ikke lenger mellom skoler, men det var mellom klasserom. En kunne gå inn I et klasserom, og der var ro og orden, og lite distraksjoner. Kunne gå til naboklasserommet og se det stikk motsatte. Så jeg kjenner godt igjen det som du beskriver, eller begge to beskriver egentlig, altså der at... at det en utfordring, men vi må prøve på en eller annen måte å løse det. Og det ikke godt å peke på hva det lærere gjør, de som lykkes med det, men det noe med at du må være en tydelig leder I klasserommet, det det ene, og det andre må du modellere den bruken som elevene skal kan si, gjøre selv, altså I forhold til bruk av teknologi. Hvis ikke du I stand til å modellere og ha den autoriteten også innenfor det digitale, så det klart at da blir det mange sånne 20 triks underveis, der prøver å lure seg unna og så videre. Så det å være detektiv som lærer, det ikke kjekt. Det ikke hyggelig det hele tatt. Det våre lærere I videregående skole til 3 år selv, så jeg vet jo hvor dette her men det var jo en annen tid, da det digitale ikke var det. Så når du spør om det finnes forskning på, ja, digitale distraksjoner, vi har god empiri på at det et fenomen, og mange lærere synes det kjempevanskelig. Det ikke noe resept som kan fikse dette her på no time, men det klart det handler litt om digitalt lederskap, altså at skoleeier, skoleledelse oppspår dette her. Det handler litt om at vi må ha ressurser til videreutdanning, slik at den digitale kompetansen kan bli bedre. Så det handler ikke bare om lærerne selv, det handler om de som rundt også, slik at vi kan få en ordning på dette. Når det gjelder dette her med å ha med seg teknologi, så det klart at det ofte sånn, dette med kausalitet, at det liksom det teknologien som ført til masse problemer I skolen, det blir litt for enkelt. Altså jeg var jo I USA når Obama hadde valgkamp I 2007, og han hyret jo inn en av Zuckerberg sine kompanjonger for å drive valgkamp på Facebook. Og vi så jo allerede da hvor dette her ville ta av med sosiale medier, altså 2007. Sant? Og det klart at det kom jo fra storsamfunnet dette her, og så det sett sine spor I skolen med. Slik at en må ikke tro det at sosiale medier noe som liksom skjedd I skolen, og at det der, vi vet jo det at dette her jo nesten et globalt kan si, fenomen, men også et globalt problem, at sosiale medier på godt og vondt brer om seg, også på arena der de kanskje burde ikke vært. Og jeg tenker også spesielt på basale behov hos barn også, at det med nok søvn og så videre, mindre skjermtid, sånne ting må inn. Og det det jeg mener også med tidlig innsats, at digital danning kommer inn allerede på småskoletrinnet, slik at foreldre og lærere klar over fallgruvene med her. Så når jeg sier, siden du var inne på det I sted, tidlig digital innsats, så handler det rett og slett om litt kritisk og sunn bruk. Også at foreldre foreldre, og også kan si, ta det ansvaret med å være en tydelig voksen person med grensetting, slik at også lærerne I skolen finner litt lettere jobb. For det klart, det fri flyt hjemme, så vil mange også oppleve skolen som en arena der de vil prøve seg. Så håper jeg var så på spørsmålet. Det gjelder mobbing, så har ikke vi empiri på det, men det klart at dette her med digital mobbing, velkjent, stort, dette her må vi være obs på. Skulle ønske vi fant et verktøy til å måle det, og kunne se det og passe på det på en eller annen måte, stanse det på en eller annen måte. Vi må finne en måte å gjøre noe med det. Så men bare, dette med kausaliteten, bare veldig forsiktig. Altså, jeg ikke tror at det har vært mobbing I skolen hele veien. Altså. Det bare det at det nå får nye kanaler, og det ikke bare på skoleveien. Det skjer også
til alle døgnets tider. Dette her et stort problem, men en må liksom få det litt ned på jorda mer, slik at ikke en tror det at teknologien fører til mer mobbing. Det er mer det at det medierer eller gir nye måter å mobbe på. Dette her ikke noe kjekt, sånn som du var inne på. Det rett og slett. Mitt poeng med det var jo at det usynlig. Ja. Altså veldig mange tror at mobbing det sånn som på halv sju, der de står i en sirkel i skolegården, og så det en som en dytter på. Sånn? Og så hvis læreren ikke griper inn, så fordi han går forbi. Men det er ikke det vi snakker om. Det du ser, du har ikke sjans. Sånn? Og det det som poenget. Det det som det nye med det. Ja. Helt enig. Og dette må vi gjøre noe med, rett og slett. Men for at du var nesten inne på det, jeg håper å spissformulere på hva du sa, så høres det nesten ut som vi litt i den andre enden nå. Altså, ene at vi kan ikke skylde på mobbinga, var ikke noe som dukket opp med digitalisering på en måte. Men samtidig så virker det som vi kanskje noe forelsket i teknologien her. Altså at vi prøver å beskytte den, vil ha den med for enhver pris. Og du får jo altså ikke lov til å gå tilbake igjen. Ja, altså, jeg er veldig enig med Simon her. Altså, det er mitt profesjonelle ansvar å håndtere det her. Jeg er ikke sånn teknologipessimist som... Altså, bare for å rydde okay. under det. Hva skal jeg si da? Mobbing. Nei, jeg synes det er vanskelig fordi at det er usynlig. Men det synes jeg jo. Altså, det er både hele døgnet og natta og så videre. Og det er vanskelig å forholde seg til. Men det er rart at vi ikke får gjort noe med det. Altså, nå har jeg har tre unger som har gått gjennom skolen, og jeg har drevet med skolepolitikk for mange år siden. Og sånt. Og vi har jo snakket om dette uendelig. Så hvorfor kommer vi ikke videre på det punktet? Jeg skulle så gjerne visst det. Du åpner hånden. Ja, altså, men du sier, altså, mobbing har jo alltid vært. Det er jo ikke noe nytt fenomen. Da. Mobbing har funnet seg en ny arena. Men når var mobbing noe som skjedde i det offentlige? Altså, mobbing har jo alltid vært noe som skjer når voksne ikke er til stede. Så sånn sett så har det blitt, det har kanskje blitt, det har i hvert fall skiftet form og blitt med, men utfordringen er jo fortsatt den samme, nemlig at vi må få ungene til å oppføre seg som folk. Og det er jo om de har med seg kulturen hjemmefra, eller om det er vi som ikke klarer å skape tryggheten på skolen eller hva det er, så er jo fortsatt utfordringen nøyaktig den samme som det var når alle vi har gått på skolen, og når man har diskutert mobbing for 40 år siden, nemlig at ungene må være snille med hverandre. Og det er klart at det er en utfordring, enten du har det digitalt eller ikke har det digitalt. Sånn at det er, den utfordringen er, den har ingenting med digitaliseringen og skolen å gjøre. Tvert imot så tenker jeg, sånn, min erfaring nå etter 4 år, at jeg føler strengt at jeg har fått større innblikk i hva som rører seg, nettopp fordi jeg er med på det digitale. Fordi at ungene deler mye og har lyst til å få dette ut, og jeg er lettere tilgjengelig enn jeg kanskje var før, når jeg satt på lærerværelse og drakk kaffe og på en måte ble utilgjengelig for ungene. Og når det gjelder da, for liksom det, nå lukter jeg luntar at nå skal du begynne å snakke om digitalt innfødt eleven. Det spørsmålet ligger på tunga. Okay. Men liksom, jeg kan ta den på en bakvei inn til den digitalt innfødte eleven, fordi at foreldrenes engasjement i det digitale, der har foreldrene, de har ikke gjort jobben sin. For hvis du tenker på hvor mange timer du bruker på å følge opp ungen din på fotballbanen, sammenlignet med hvor mange timer du prøver å følge opp ditt barns digitale liv, så er det en enormt gap. Så skal du som forelder gjøre jobben din i det digitale samfunnet, så skal du bruke like mye tid på ditt barns digitale liv som du bruker på antall timer på sidelinjen på fotballbanen. Først da kan du på en måte si at du faktisk har gjort det du kan. Og det handler faktisk om å gjøre ting som ikke nødvendigvis interesserer deg. Fordi at hvis du er gammel fotballspiller, så har du mye mer lyst til å stå på sidelinjen og se på fotballkampen enn å se at barnet spiller ved at noe spill måtte være. Men det er jobben din som forelder å gjøre. Og gjør du ikke det, så er du en del av problemet. Og da skal du ikke skyve det over på andre. Men det må jo være et poeng her at Odin Nøsen, han er kjent her, han er fra Randaberg-skolen, han har skrevet blant annet om digital kompetanse, og så sier han at det handler om å bruke digitale verktøy og arenaer på en digital måte, eller den måten de er tenkt brukt, pluss litt til. Altså, ikke sant? Altså, du lærer deg å bruke et verktøy, og så utvikler du bruken sånn litt kreativt inn i det. Og det må jo være ganske irriterende at den digitale kompetansen som bygges opp i skolen blir brukt negativt. Fordi at mobbing er jo en slags, sånn, en slags utvikling av den digitale kompetansen. Skal vi slutte å lære ungene å skrive da, fordi de tagger?
Nei. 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 Men, jeg tror ikke det. Men, ja, for det blir altså, det blir på en måte, jeg er enig i det. Samtidig så er det noe med at altså, da kan vi bare sitte stille i et hjørne med hjelm på hodet og håpe liksom, at det går over. Det funker jo ikke. Så, på en eller annen måte så kom jeg inn i et hjørne her med at jeg hadde argumentert. Jeg kan ikke huske at jeg har argumentert for at vi skal slutte med det. Jeg prøver å ta opp det. Jeg brakte mobbing på vann. Poenget mitt med å si det var at det å ha IKT-skolen har også andre sider. Det er også masse bra der, og læreren må jobbe med det, og så videre. Sånn. Men jeg skal nyansere det mobbing, for der er en forskjell. Når jeg skrev en bok om klasseledelse, da brukte du han Larry Cuban på PowerPointen din. Forskjellen på den gamle mobbingen som fantes før, som ikke digital, det at ungene ser ikke den de mobber lenger. Det er en avstand som gjør at empatien ikke har så stort kraft som du har når du fysisk til stede og i rommet. For da finnes det emosjonelle grenser på en annen måte enn digital mobbing. Derfor blir digital mobbing mye hardere, en bruker mye mer ufine ord, fordi en ikke ser responsen til den som blir mobba. Og det er et vesentlig problem. Det er derfor den er hardere. Men det har ikke nødvendigvis med IKT i skolen å gjøre, men bare nyansere det. Det er derfor det er så røft der ute. Men jeg er hjertens enig. Og så kan du da på en måte bare heve blikket, eller du tenker å heve blikket, du kan snu deg, så kan vi se på da alle de som er stemmeberettiget eller som har en Facebook-konto, og så kan du se hvordan de prater til hverandre, både retorisk sett i valgkampen når de møtes på TV, som jo er, altså, jeg underviser i samfunnsfag og har selvfølgelig valg som nå tema. Det er kjempevanskelig å undervise i samfunnsfag, fordi politikerne oppfører seg som tullinger. Og de gjør alt det jeg prøver å få ungene mine til å ikke gjøre. Så når jeg skal diskutere sånn da, debatten som var her nå, en voksen og åtte som prater i munnen på meg, så sånn der, jeg har ikke noe lyst til å prate om det, for det er ikke, jeg synes liksom, måten det diskuteres på ikke er en måte jeg har lyst til å da, lære opp mine elever til å skulle mestre. Og det er et kjempegodt poeng at avstanden som du gjør, at du bare skrevne ord, uten at du forholder deg til mottakeren, gjør at du mister en del filtre. På alle nivå. Vi er som nevnt alle noviser. Og det er klart at men det er samtidig så de filterne du har med deg inn i det du gjør, kommer også fra de valgene du vil gjort utenom det digitale. Kyrilien har laget to flotte feature-saker, eller hva det nå er som er riktig ord, i VG, hvor han har presentert 15 nettroll som dere kanskje kjenner til. Hvis dere ikke har sett den, så anbefaler jeg absolutt å se den. Den ligger ute. Hvor han da presenterer 15 nettkrigerne, kaller han det vel. Han har laget en norsk versjon og en internasjonal versjon. Når jeg så den da i 2015, så ble jeg både veldig skremt og så ble jeg veldig lettet. For når jeg bare ser det skrevne ord, som da er presentert, alle er valgt på grunn av ting de har sagt på Facebook, bare det skrevne ord er skikkelig skremmende. Det er kjempeskummelt, det er drapstrusler, det er banneord, det er virkelig liksom det bruneste brune. Og så ser du dette mennesket som er avsender, og så blir det sånn der, ok, det er jo egentlig synd på vedkommende. Så det kalibrerer hele min opplevelse av hvordan folk oppfører seg på nett. Og det er klart at det er kjempeviktig at jeg må ha med, det er et perspektiv. Jeg har jo nå siste halvåret gått inn i en aktiv øvelse med å forholde mer kjeft, fordi jeg blir så utrolig sur av å være på Twitter. Ikke sant? Jeg har vært på Twitter nå siden 2009, og jeg oppdaget da for omtrent et år siden at jeg måtte slutte, for jeg ble ekte forbannet. Vel vitende om at en person som jeg da pratet aktivt med, jeg hadde møtt vedkommende i virkeligheten, og vedkommende var sånn der et flott menneske i virkeligheten, hyggelig og alt er på stell, men en ordentlig motsatt enda den skalaen på Twitter. Og jeg taklet ikke sant? Det ble en energilekkasje. Jeg måtte slutte og har nå på en måte gjort et aktivt valg av hvordan jeg er som da, både konsument og produsent på Twitter. Men denne og det er en kalibrering av hvordan jeg skal. Vi trenger ikke å bli hårsjøt for alt som blir skrevet heller. Det er en øvelse her hvor alle tilstedeværende har den utfordringen og har kjent på det på en eller annen måte. Jeg bruker den nettkrigerne overfor mine elever, så de skal forholde seg til det. De leser den artiklen og lager, nettopp for å øve opp nettvett og kildekritikk, og det å lære seg å bli gode digitale borgere. Og jeg må, når du snakker om modellering, husk om det var du eller du som nevnte det, modellere mye mer nå enn jeg gjorde før, for å si at dette her er den veien jeg har lyst til at jeg skal gå på, men jeg skal ikke begrense dere. Da har vi klart å kjefte på foreldrene, og så har vi tatt hardt i lærerne, så har vi kjeftet på politikerne, vi har glemt media, men det kommer nok. Jeg har veldig lyst til å skifte den litt fra, nå tok vi tak i mobbing, men jeg har lyst til å ta tilbake til adaptiv læring, fordi at det virker som det er liksom der greia sitter fremover.
Men før det så tok du ordet. Ja, altså det er bare dette her med tidsperspektivet. Jeg skrev en bok i 2006-2007, og der er et eget kapittel om digital danning, og også en kronikk i Bergens Tidene. Der er jeg inne på det som du nevner, digital mobbing og alt dette her. Dette er jo 11 år siden da. Slik at tida går, og det skjer ikke så veldig mye. Og så kommer vi bakpå, slik at strategiene som kanskje burde vært der for en del år siden, også i forhold til foreldre, det blir liksom, utviklingen går, og så sitter vi her, og så har vi en del problemer eller utfordringer med digital mobbing og sånt. Så jeg skulle ønske at når vi tross alt har forskning som blir gjort, og vi ser konturene, altså nå er det 11 år siden vi gjorde den forskningen, og vi skriver om det i media med, ikke sant? Men det skjer ingenting. Og så sitter vi her 11 år etterpå, så ser vi at det er et stort problem. Jeg skal ikke si at den skal være sånn etterpå klok og så videre. Det er ikke det som er poenget. Poenget er at vi må av og til rett og slett finne ut hva det er vi helst, og hva går vi helst, og da tenker jeg mer sånn digital danning, altså. Det er at danningsagenter som alltid våre, foreldre, søsken, lærere og andre, de må være bevisse rolle i dette her digitale terrenget, og det er det vi poengterer, da, blant annet i den kronikken på 2007, at hva ville du gjort hvis du er en skibakke og sender seksåringen din ut i svartløype? Ville du gjort det? Ville du sendt ut og bade? Altså, masse ting som vi aldri ville gjort, men sende ut på internett helt alene, det gjør vi, altså, det gjorde vi i 2007 med. Og det er det som er litt, vi må begynne å tenke litt foreldreansvar, det må vi, og ikke overlate alt til lærere, for det er ikke bare skolen sitt ansvar. Men altså, får vi en god ballast hjemme, så er det litt enklere. Og så en siste ting. Det å gi en 7-8-åring en kraftig datamaskin, altså en smartphone, en bør jo tenke seg godt om da, når en gir noe sånt til så små unger som dessverre skjer alt for ofte. Så det er klart, dette her handler mye om foreldreansvar også, altså ikke bare om skole og utdanning. Danningsagenter, det er der vi er, også modellering. Veldig fine ord, de tar vi tak i, Magnus. Nettvett ble nevnt, og det er litt i dannelsesaspekt. Jeg har lyst til å si noe som IKT i skolen og de her PC-ene som jeg krangler mye med, er veldig gode å ha. Det er når vi har historieundervisning, og vi skal jobbe med kildekritikk. Og det er litt i gata som du forteller om med de her nettrollene. Altså måten en kan jobbe fram bevissthet på kildekritikk. Dere aner ikke hvor stor del av de her konspirasjonsteoriene som man kanskje ler av, som faktisk lever og ånder og blir bekreftet og heier på i klasserommene rundt omkring. Det er Eurabia, det er Illuminati, og det er, altså, der er... Jeg hadde historietime 2 dager etter Bin Laden ble drept. Sant? Og da kjørte jeg opp, lagde en sånn rask spørreundersøkelse. Hvem tror dere drept Bin Laden? Er han død? Ja, det er det, sånn. To tredjedel trodde, altså, både at han ikke var drept, og at det ikke var sant, det som stod i avisen og så videre. Sant? Og så er det å sende ut på nettet, finne kildene, hvem sier hva, hvor stor sannsynlighet er det for at dette faktisk har skjedd. Og vi endte opp i en situasjon der de som tviholdt på konspirasjonsteorien fant ut til slutt at hvis den skulle stemme, så måtte meg og Obama ha snakket sammen og blitt enige om sammensvergelsen at Bin Laden nå var drept og fått ut i avisene. Men den jobben, den er utrolig viktig å lære de nettvett, og det handler ikke bare om å legge ut bilder og så videre, men det er den kildekritikken. Og vi snakker valgkamp her nå, at politikere ikke oppfører seg på TV, men måten valgkampen har blitt ført på siste året her, sånn, handler også om de fortellingene som ikke stemmer, som ikke er sanne, men som bekrefter fordommer og virkelighetsforståelser som ikke har noe i dannelse å gjøre, som ikke er i den, altså dannelsesbegrepet som vi jobber med i skolen, som er å lære ungene opp til å bli samfunnsborgere, til å ta over verden etter oss og forme den verden sånn som de vil ha den. Og det må de, da kan ikke de drive og vase rundt i Illuminati-land, for at de skal drive et representativt demokrati videre. Det er aldri konspiratorisk. Jeg vet ikke helt hvor det tok oss nå, men det var veldig bra. Hør. Men det drar jo tilbake til dannelse og kunnskap og alt mulig sånt. La oss si noe om adaptiv læring, for det blir jeg veldig begeistret av. Jeg skjønner at du ikke blir begeistret av det. Men jeg vet ikke hva det betyr, så du må forklare, for
Tilpasset opplæring har jeg funnet. Ja, men du sier det da. Ja, forlåt. Nei, det på ingen måte tilpasset opplæring. Da, det burde ha vært tilpasset opplæring. Ja, men hvis du bruker ordet tilpasset opplæring om adaptiv læring, så er det jo da lager du en mashup som er helt feil. Altså tilpasset opplæring handler om å finne at du skal, jeg skal finne dine mestringsarenaer sånn at du kan blomstre inn for det du måtte ha talent for interesser. Det jo en tilpasset opplæring som jeg forsøker å gjøre i dag. Mm-hmm. Det som de kaller adaptiv læring i dag at du skal sitte og gjøre en viss mengde oppgaver som skal ligne hverandre, og når du har kommet til et visst nivå og klart de, så får du lov til å gjøre litt vanskeligere oppgaver og får sannsynligvis en stjerne underveis. Det klart at det adaptive kan være, det har kanskje en fremtid, og når vi effektiviserer et paradigme som jeg gjerne vil ut av, men altså når det ikke lar skjer at man har for eksempel et lekseregime som eksisterer, så vil en del av de såkalt adaptive verktøyene kunne være en effektivisering av lekseparadigme. Men når det adaptive egentlig har som mål å gjøre meg overflødig, eller det de påstår og tror at de gjør, og tar utgangspunkt i en livsverden jeg ikke kjenner igjen, så har de tapt før de har begynt, og det de fleste. Altså sånn, Khan Academy for eksempel, som jo har vært veldig vinnende parode, jeg prøvde for 10 år siden, fikk det ikke til å funke. Det funket på de 5 elevene som alt funker på. De likte Khan Academy. Og prinsippet var liksom basert på at elevene skulle sitte og gjøre oppgaver, og skulle jeg sitte bak og se på skjermen og se at elevene gjør oppgaver når de dukket opp på skjermen min, og hvis det ble en rød søyle, så skulle jeg gå ned og hjelpe den eleven som fikk en rød søyle. Veldig på en måte satt i et system som var sånn der. Altså det var et eksempel som jeg brukte. Så adaptiv læring at de skal sitte alene i klasserommet i den tiden som jeg virkelig har muligheten til å skape gode læringsprosesser, så skal jeg sitte og se på at de jobber. Og håpe at det kommer en rød søyle, sånn at jeg kan gå ned og hjelpe dem. Det var adaptiv læring i Khan Academy-style. Og så satt jeg og sa, ja, det står det at jeg skal gjøre det. Så jeg satt bak der og så på skjermen min og ventet på at det skulle komme røde søyler så jeg kunne hjelpe noen. Det kom aldri noen røde søyler. Var det fordi de magisk skjønte alt? Nei, det var fordi at hver gang de møtte litt motstand, så trykket de neste, og så hoppet de til neste oppgave. Så det skjedde at de gjorde ingenting. De var veldig gode til å klikke seg videre i stedet. Og klart at da kommer de inn i distraksjonsverden. Da veien veldig kort til Facebook hvis du sitter bak skjermen og tror at det klikkes jo på musa. Så det jo en lyd av produksjon, det bare at det videre, sånn at det aldri kommer noen røde søyler. Så hvis det min opplevelse med den adaptive læringen. Jeg har en annen datter som også ble utsatt for smart øving, og som var veldig begeistret de første 3 ukene. Fikk poeng, fikk stjerner, kom opp på nivå, og var veldig sånn, men det ble veldig da, nei, nå har jeg falt ned etter i måneden, så liksom, og da ble det en negativ bekreftelse plutselig. Så var sånn her, ok, og så gjorde det på skolen, og så var det blitt kjedelig veldig fort. Og så forsvant da den nyhetens interesse som var å sitte og klikke seg gjennom smartøving på da veldig mange like oppgaver og så kom opp på nivå. Den forsvant og har aldri vist seg igjen for henne. Så det liksom, og dette rent anekdotisk, fullstendig klar over det, men når jeg bruker min tid på å prøve å lage så god undervisning som mulig, og det tar mye tid, og så prøver jeg å gjøre da den undervisningen jeg faktisk har når jeg der, så må jeg være 100% i stedet og gjøre det så bra som jeg overhovedet kan. Da kan jeg gå ut som et skinn av de timene og være veldig fornøyd med meg selv. Det hørtes bra ut, men fortsatt så mener jeg at det er poenget at det man omtaler som adaptiv læring et forsøk på å gjøre tilpasset læring, eller tar jeg helt feil på det, Kromsø? Nei, jeg tror vi må sortere litt, for det litt sånn mye begrep. Og så jeg må huske på det, det masse kommersielle aktører som vil inn i skolen og definere, slik at det sånn, deler av det du sier jo helt riktig. Kanskje målet nesten å erstatte læreren, men altså, heldigvis da. Så har vi skjønt enige om at det har vært sagt i mange tiår at teknologi skal erstatte læreren. Det kommer aldri til å skje, sannsynligvis. Men altså, bare for noen år siden så var det noe som de kalte pedagogisk programvare, som dere sikkert husker mange. Det var jo ren behaviorisme. Altså, du satt der og klikket, og så fikk du respons, og akkurat sånn som blir skissert her, stjerner og så videre. Og det klart at en skal være kritisk. En skal ikke tro på alt som blir lansert. Men det klart, altså det som når vi ser på forskning når det gjelder adaptiv læring, så det klart at den skiller seg på den måten at det er algoritmebasert, som gjør det at hvis du kjører såkalt learning analytics da, og har et stort kull med elever eller studenter, så kan du finne ut utifra såkalt stor data hvordan elever egentlig, jeg kaller stier de bruker når de lærer.
Og hvis du legger det til grunn under denne adaptive læringen, så er det et supplement til annen informasjon som læreren har. Slik at det understreker det at dette her er jo bare et supplement til alle andre informasjonskanaler, elevsamtale med eleverne. Men det er klart det er nyttig, for det at en ser av og til tydeligere i en store klasse, for eksempel 30 elever, at Per han sliter med algoritmene her, eller ikke algoritme, eller algebra, hva det nå er. Mykje algoritme. Og kan på mange måter få en slags monitorering som går inn som et supplement til resten av informasjonen her som lærer. Og i det perspektivet mener jeg adaptiv læring har et potensial, for jeg har sett ganske grundig på selve teknologien som ligger bak seriøse aktører. Da. Og der er mye spennende, men når jeg hadde den innledningen som jeg hadde i sted med dette med didaktikk, så er jeg temmelig sikker på at dette her fungerer akkurat like dårlig som du sier, hvis ikke det er pedagogisk ramme. Og at elevene sitter og klikker på det der, helt ubevisst, det høres helt ille ut, rett og slett. Men de som benytter dette her som et kan du si, verktøy for å kunne differensiere, og da kommer vi inn på tilpasset opplæring, så ser jeg at adaptiv læringsverktøy på sikt kan være et godt supplement. Men vi er ikke helt der enda at vi kan si at dette her det er bra uansett. Jeg er helt med på at den må være litt kritisk, men det er en annen type teknologi enn det vi har hatt, det kan vi si. Ja vel, så det var ikke det noe vellykka. Det er studien som jeg viste til i sted. Akkurat nå i 2016 som er gjort det innenfor adaptiv læring, det viser jo det at det er helt potensialet som ikke vi har sett før. Og det er derfor jeg mener det vi må utforske det, også forskningsmessig, og se er her noe her, før vi konstaterer at dette her er bare gammelt nytt. Og det er derfor jeg sier at når jeg har studert dette her litt inngående selv, men så ser jeg det at det skiller seg fra tradisjonell programvare, som er ganske enkelt oppbygd, med at algoritmene styrer egentlig hvordan, la oss si da, 50 000 elever, hvis de bruker programvare, så vil nesten programvaren lære hvordan de som lykkes, ikke sant, og så videre. Det er samme som vi gjør når vi bestiller filmer på Netflix og så videre. Det er et ekstremt avansert system, men det hjelper jo ikke hvis ikke vi bruker det pedagogisk. Det blir jo bare noe overflødig, kanskje. Ja, som å komme som et supplement noen gang. I det hele tatt så koker veldig mye av denne debatten ned til at det henger på læreren, og at på en eller annen måte så må vi altså få læreren til å kunne ta i bruk verktøyet og bruke det i alle sammenhenger. Og da blir spørsmålet liksom, ja, hvor er vi nå? En ting er at det er tatt opp nå på læreskolen og er en del av pensumet der, men hva med alle de som er igjen, de som er ute, de som jobber, hva får de? Jeg vet, du var oppe med fingeren før, men la oss tenke med den. Det var litt i forlengelsen av det du sier, for du sa at det var et kjempemarked, og du var litt inn på EdTech her tidligere. Det er en dimensjon til her som vi må ha med, det er at kommunene i Norge er et kjempemarked for innkjøp av digitale IKT, EDB, kall det hva det måtte være, av svært ulik kvalitet. Og det som skjer eller kan skje, og det er jo da at kommuner pålegger bruk, altså for å vise at investeringer har vært nyttige på et vis, så pålegger du skoler og lærere å bruke ting som ikke er hensiktsmessig. Og da oppstår en del av de tingene vi snakker om her, sånn, for det handler om forskjell mellom at en kommune skal satse på en eller annen måte for å få bedre resultat ved å kjøpe seg en sånn quick fix pakke, som gjør at du skal gjøre det bedre, alle skal bli flinkere på skolen. Og dilemmaet som oppstår nede i klasserommet er jo da den opplevelsen, altså forskjellen på det vi snakker om, det er at det er den profesjonelle lærerens utfordring å håndtere det her, og tilpasse det sin undervisning og så videre, eller at du blir pålagt i kommandolinjen at det her skal du gjøre. Og hvis det er sånn at det her skal du gjøre, så sitter ungene da og klikker og får sånne behavioristiske tilbakemeldinger med stjerner og greier. Og læreren kommer ikke unna, for han må gjøre det. Og der har vi en sånn sentral konflikt, og det handler om kommun og kommunale styringssystem, pålegg kontra profesjonell håndtering av det her, der du kan drive profesjonsutvikling og ideutvikling i klasserommet som en profesjonell yrkesutøver. Og det er på en måte systemkonflikter, og den er veldig viktig å være klar over. Nå er det sånn at Stavanger kommune vel har rullet ut Chromebook til det aller meste av videregående skole og til ungdomsskolen. Og så skal de på de lavere trinnene skal begynne på neste år. Er det noen av dere som har opplevd
opplevd og blitt pålagt bruk av dette som ikke er adekvat i det hele tatt, eller ikke tilpasset undervisning? Vær så god. Jeg vet ikke om jeg skal si om jeg er pålagt adekvat eller ikke adekvat bruk. Jeg har fått den uten noen beskjed om hvordan jeg skal bruke den. Vær så god, finn ut av det her selv. Så jeg kjenner jo litt på det her med, altså, jeg har jo sneket min på foredrag med Simen Spurkland før, på en kull. Så jeg har jo sett opplegger du hadde, og det er jo helt fantastisk. Men du har kommet dit selv. Alle lærere kommer ikke seg på en måte opp og frem selv på samme måte. Runes undersøkelse som viser meg fra det ene klasserommet til det neste. Hvorfor er det sånn? Det er noen vi ikke har snakket noe særlig om, som jeg synes vi burde snakke om. Ja, og det er hvordan kommer vi dit? Ja, så først takk for tilbakemeldingen. Jeg har ikke kommet dit helt på egen hånd. Jeg har kommet dit som en del av et profesjonsfellesskap, som jo har oppstått. Og det klart at når jeg begynte for 4 år siden, så var det da måtte jeg tråkke en del stier sammen med mine 2 kolleger og under veiledning som var spennende. Men det klart at det koker ned til, som jeg sto her når du sa det, altså det er profesjonsansvar. I min kommune så har de, altså for god skole starter og slutter med god ledelse. Ikke sant? Hvis du ikke får tilliten, altså nå parafraserer jeg da det, alle de forskjellige uttalelsene og formuleringer som finnes om god skoleutvikling. Vi må lærere må få ansvar fra vår ledelse, og så må vi ta ansvar. Hvis vi ikke får ansvar, så er det på en måte ikke noe å ta ansvar for, og så må vi ta det ansvar vi faktisk blir gitt. Og da kan vi ikke sitte... Ikke så god på verb og så videre. Da kan vi ikke lene oss tilbake med armen i kors og si at nei, dette har vi prøvd før, eller har ikke noe trua på det, eller sånt kan det være. Det er ikke lov. Det er profesjonelt ikke lov å gjøre. Og det gjøres jo i alt for stor grad. Og så er det klart at jeg skal ikke ta alt for sterke ord fram, men det høres jo ikke bra ut hvis du bare får dingsen i hånda og ingen har sagt noe mer. Når våre, altså Bærum kommune bestemte før sommeren at de skulle gå full iPad på hele kommunen med 15 000 elever. Før det så har de hatt en pilot gjennom 3 steg. Hvert av de 3 stegene så har systemet gjort det den kan for å nettopp fortelle deg hvordan du skal bruke det før du får dingsen. Ikke sant? Så de har virkelig tatt et lederansvar og sier at du skal få 2 dager opplæring. Jeg har vært da var i første pilot. Hadde ansvar for å gjøre opplæringen i neste steg av piloten, i piloten del 2. Og da er det et av de neste punktene for skoleutvikling. Man må lage et system som er i stand til å lære av seg selv og forbedre seg selv. Ikke sant? De etablerer som gjør at jeg kan lære deg alt det jeg har fått til, sånn at du ikke får bare den dingsen i hånden og lurer på hva nå. For der var jeg for 4 år siden, og det er klart, det er ikke nødvendigvis bare et bra sted å være. Så det er helt avhengig av at vi som er profesjonelle yrkesutøvere tar det ansvaret og forteller hva vi får til. Vi må tørre å dele mer. Vi er ikke tøffe nok til at dette tror jeg at det er bra. Hva synes dere? Vi er ikke tøffe nok til å lære av hverandre. Vi er ikke tøffe nok til å la oss invadere av kolleger som kommer og ser på hva man driver med. Altså, jeg mener ikke lesson study i sin nok så sendrektighet, men altså det å ha en kollega som sitter bare for å se på hva får du til, hva får du ikke til? En ren, enkel kollegaveiledning er kjempeskummelt. Vi må gjøre det. Så det er, så den, men det er klart, det må en kompetanse i det. Den bør komme før du har dingsen i hånda. Selvfølgelig helt enig i det. Og det er synd hvis det ikke har skjedd. Mine kolleger har det skjedd. Vi har fått kursing og opplæring for å nettopp, så du ikke skal møte da, dingsen bare helt blank. For det er ikke noe god start. Da kommer distraksjonene veldig fort. Så vi må ta makta. Vi må lage profesjonsgrupper. Og vi må forlange opplæring. Før dingsen kommer. Nå skal vel du sannsynligvis på sånn møte med Google på Sola om ikke så lenge. Det er jo det som... Nei, ok. Vi ligger før Stavanger. Ok. Vær så god. Ja. Tor Thorvaldsen, Rogaland Lektorlag. Jeg har et spørsmål til professoren. Så jeg tenker, hvordan tenker du at det digitale vil endre den tradisjonelle fagutdanningen av norske lærere? Ja, det var jo et enkelt spørsmål. Nei, altså, da snakker du om lærerutdannelse, ikke du det da? Jeg snakker om hele linja. Ja. Nei, det er så bra nå, for å ta det først da. Det er jo det at i den nye forskriften så er det kommet inn dette med profesjonsfaglig digital kompetanse. Slik at det er noe som lærerutdanningen må ta på alvor, men det tar jo tid da, for at det setter seg naturligvis. Men det vi ser, bare så det er sagt, når det gjelder det her med skoleutvikling,
så er det klart det de skolene og de skoleeierne som har en plan for kompetanseheving og profesjonell utvikling for lærere, de lykkes bedre. Det har vi god empiri på. Så for å ta det veldig enkelt, nå er det lærerutdannelse må ta et stort ansvar nå for å ta dette her inn i alle læringsmål, for å si det sånn, slik at dette her er noe som ikke blir valgt vekk. Så må vi ha videreutdannelse av lærere, og da må rett og slett kommunene og fylka, altså skoleeierne, sette av ressurser til kompetanseheving. Det er det, og så må også en tenke det at sånn som når jeg prøver å utvikle meg selv, så må jeg prøve å feile litt selv med altså. Jeg må det altså. Jeg tror, jeg skal være helt ærlig, så tror jeg jeg har lært veldig mye selv ved å prøve ut ting. Ikke alltid like vellykka, men altså, det er noe med at vi er på reise, kompetansereise, og jeg tror vi må rett og slett være litt modige med, jeg tror, sånn som det var nevnt her, at en ikke ser på seg selv som verdensmester, men at en prøver ting, og elevene ofte er positive med til at læreren faktisk prøver å vri litt på ting. Altså. Men bare sånn helt til slutt da, jeg hadde noen begreper, chalk and talk, telling and showing, og learning by doing. Altså, vi må ha et større repertoire som lærere. Og jeg sier ikke det at det en har gjort før er dårlig, jeg sier bare at vi må utvide repertoaret. Det er det det handler om. Og det er gjort selv, og det funker bra, og ja, jeg tror det er veien å gå. Var det det du spurte om? Ja, det sa jeg. Ja, sånn. Jeg likte godt det som ble tatt opp her tidligere, med sånn profesjonsgrupper, altså felleslæring. Det å bruke den erfaringen som faktisk er lokalt. Mye av disse, i alle fall har vi erfaring med det, at sånne amerikanske guruer som kommer inn ofte snakker om ting som ikke angår oss i det hele tatt. Litt grann, du var... jeg mistet tråden. Men jo, jeg vil gjerne ha et spørsmål som jeg var litt opptatt av, og som jeg tenkte litt grann på. Det var, altså, Young skole i Bærum blir stadig brukt som et sånt digitalt fyrtårn som man snakker om. Og så blir rektor da spurt om, dette er Klassekampen, som spør han om gevinsten. Og så sier rektor at den store gevinsten ved digitalisering av skolen, altså de er den skolen som er mest digitalt, lengst i landet, sannsynligvis. I hvert fall blant dem. Blant deg. Blant er riktig, men... Ja, ok. Blant. Men i alle fall denne bestemte rektoren sier at digitalisering av skolen er at alle drar nytte av det, både de sterke og de svakste elevene. Alle opplever mestring. Og det må jo være der vi skal, er det ikke det? At alle opplever mestring, at man får med alle, det er jo det som er det, liksom det store politiske målet her. Alle skal med. Men er det liksom, er det den konkrete erfaringen? Er det like lett å få med sterke som svake elever? Det har jo med en rekke andre faktorer å gjøre, sant? Det, så blir det komplisert, og så snakker vi plutselig ikke bare om data lenger, og så videre, sant? Men selvfølgelig er det mulig å bruke EDB til å... Takk skal du ha. Til de absolutt svakeste og mest umotiverte, og få de på rett kjøl, selvfølgelig er det mulig, men også å understøtte sterke elever så de får susa gårde i den farten de faktisk har. Ingen problem det. Men så har du alle de andre tingene. Sant? Hvis du har sånn som jeg har, da, altså, klasselista mi var 33 det skoleåret her, sant? Og veldig mange, sant? Så plutselig så får ikke du det til likevel på grunn av andre faktorer. Og det, jeg vet ikke hva det er i Bærum på den skolen, men det høres jo helt fantastisk ut hvis det stemmer. Og det får vi anta, sier det står i aviser. Men, poenget, det alvorlige poenget, det er jo at en... Det er litt viktig. Det gjelder både når vi snakker om ting som har skjedd i andre land og sånn. Over, altså, det at en tror at det som funker en plass nødvendigvis funker en annen plass, er en veldig rar tro. For det er ikke sånn det er. Sant? Så det, alle plasser må lage sin egen stil. For det at når det funker, hvis vi gjør det på min skole sånn som de gjør det der, så er det ikke sikkert funker helt, og sannsynligvis vil det ikke fungere. Sant? Og da er det over, fordi at det er kompleksitet her som er helt vanvittig. Og der er selvfølgelig overføringsverdi, og du kan lære av erfaring og så videre, men du er nødt til å jobbe med de folkene du jobber med den elevmassen du har, og det er det som er utgangspunktet. Så det lager en voldsom variasjon, sant? Så det er jo takk og lov for at de får det til der, men faren da er det å tro at okay, da drar alle rådmenn dit, og så, ok, hva har dere gjort? Og så, vi kjøper, så gjør vi sånn, og så drar alle rådmenn tilbake igjen, og så sier de, det funker, bruk masse penger på det, og så, dum.
Og så funker ikke det, sant? Og så vi like langt. Det er sånn, den der feilslutningen ser en veldig ofte da. En tror det at fordi det gror grått en plass, så gror det godt en, sant? Det ikke sånn det. Og det litt viktig, det vesentlig poeng. Men en grunnleggende erfaring i alle fall at noe av det man i alle fall helt sikkert har målbare verdier på, det er at digitalisering i skolen fører til større motivasjon i en eller annen utgave for de aller fleste. Altså, der har man i alle fall helt klare resultater. Det tror jeg stemmer. For det er jo, altså, når det, men sånn er det med alt, altså når det funker så er det jo jævla gøy, selvfølgelig er det. Det er jo derfor vi holder på med det, for at når ting funker, det er ingenting som slår det hele verden, når det funker i klasserommet, det er verdensklasse det, det er helt konge, sant? Men av og til er det bratt og langt dit. Så, nei, jeg mistet tråden, men ja, ja og nei. Ja, Spurkeland har to tråder, ja. Og Kronsvik er på vei med en tråd, så vi fortsetter litt grann der. Det kan være at det er flere tråder. Nytt spørsmål. Ja, så du var jo så sympatisk og ga meg muligheten til å følge opp. Kan det digitale erstatte det faglige i skolen? Nei, altså nå hadde altså, dette innlegget mitt nå til å begynne med, og der var jeg veldig tydelig på at det kan det ikke, men det er noe med å veve det faglige sammen med det digitale. Og det er det som er litt av poenget mitt. Så bare for å bruke et litt eksempel selv igjen da, så jeg må si at det er veldig kritisk om ikke bruke IKT i min egen undervisning. Og det er fordi at en blir litt sånn selektiv. Hva har det sin plass, og hva er det rett og slett overflødig? Slik at den biten der er viktig å løfte opp, at det kan aldri erstatte det faglige, men det blir sømløst vevet sammen med det faglige, hvis du lykkes, ikke sant? Ja. Og så bare, hvis du kan si en ting til... Nei, kanskje ikke. Selvfølgelig. Ja. Hei, jeg heter Terje Eide, og jeg er en av initiativtagere til en konferanse om læringsteknologi, som skal være i Stavanger i sluttet av måneden. Sammen med Helene og Atle her, bare som en oppfordring til alle som er her, og kommer på konferansen. Men det var ikke det jeg skulle si nå. Så er jeg lokal skolepolitiker, og så sitter jeg i driftsstyret på en barneskole som har brukt iPad i en del år. Og de har gjort en observasjon som bare kommer fra den skolen, men kanskje professoren og dere andre har erfaringer som kan belyse det, noe jeg skal si. Erfaringen er at gapet mellom gutter og jenter blir mindre når de innfører teknologi. Noen refleksjoner eller kommentarer rundt det? Nei, bare veldig kort. Veldig spennende det du sier. Det, altså, jeg kjenner ikke til det, men det er jo en observasjon som er interessant. Men det vi fant derimot i denne SMIL-studien med 17.500 elever, og så vi skrev flere kronikker om i Klassekampen, det er rett og slett digitale skille, altså basert på tidligere sosioøkonomisk bakgrunn. At det lever videre, altså det blir nesten forsterket. At den faglige digitale kompetansen til eleverne fyller de samme sosioøkonomiske sporene som vi kjenner fra før. Altså de flinkeste eleverne bruker en mer bevisst faglig. Og nå husk på dette her er altså 17.500 elever, slik at vi kan ikke gå inn i hvert klasserom og si det alltid sånn i hvert klasserom, men dette her er de store linjene. Og det er litt bekymringsfullt. Digitale skille, tror vi skal tenke litt på det med, at vi kanskje forsterker en trendsivå der siden 70-tallet, når Gudmund Hennes skrev om det, altså sosial ulikhet i skolen. Men hvis du sier at dette her er gapet mellom gutter og jenter, ferd med å bli utlignet litt, så er jo det veldig spennende. Men det har ikke vi jemperi på da. Da henger jeg meg på. Altså, vi har samme rent anekdotiske erfaringen fra hos oss. Og vi hadde statsrådbesøk forrige uke, hvor vi ble nettopp utfordret på det spørsmålet, som vi har diskutert i kollegiet forrige uke. Så det er en særs fersk refleksjon. Og det er at kjønnene, altså at skille mellom kjønnene viskes ut, sånn at det viskes aldri helt ut. Men det er ikke en problemstilling som vi forholder oss til med et positivt fortegn. Og vi føler også rent anekdotisk at de sosiale forskjellene også viskes ut, i og med at når jeg lykkes da, som du snakker om her, med den sømløse integreringen av digitale, jeg planer jo ikke lenger å være digital eller ikke. Hvis det passer det, så oppstår det digitale. Hvis det ikke passer, så er det ikke digitalt.
Ja, altså det fordi at, og nå snakker vi om når det fungerer da, ikke sant? Og det gjør det selvfølgelig ikke til enhver tid, men jeg har sluttet å tenke, skal jeg bruke iPad, ikke sant? Den der, og den blir brukt når det naturlig. Og da, så da i de produktene jeg lykkes i prosessene, så, så de sosiale forskjellene, de jevnes også i større grad ut, slik at elever som ellers ikke skinner i den vanlige skolehverdagen, plutselig finner en plattform de kan skinne på, hvor jeg i tillegg ser dem veldig tydelig og kan anerkjenne dem. Da jeg drev på og forsket på dette for veldig mange år siden, og fulgte den første klassen til Odin Nøssen med, akkurat, eller med nettbrett etter den gang, så var det akkurat en observasjon. Altså at, at mange av guttene tok igjen det gapet som åpenbart var det. Vær så god, Helene. Eller ja. Tilbake igjen til... Ja, navnet mitt er Helene. Jeg jobber på Universitetet i Stavanger. Jeg er kompanjong med Terje Atle her for å arrangere en EdTech-konferanse i Stavanger 26. september. Jeg bare nevner det. Da skal vi også ha et innlegg fra Bærum kommune. Prosjektleder Kristian Sørby Larsen kjenner du sikkert, og han kommer til oss. Det som jeg tenker mangler i sliden til professoren angående hvem som skal ta ansvar for opplæring av lærere i den digitale kompetansen, det er jo konsulentselskapene, for de vokser jo nå opp som paddehatt, og blant annet Rikt, som har vært inne i Bærum kommune, tjener masse penger på å lære opp lærere i digital kompetanse. Jeg tenker at det er jo en tankekort her, at vi ikke greier på en måte å ta ansvar for den utviklingen selv, selv om jeg kjenner folk og er Rikt, og de er kjempeflinke og alt det der, men det er en viktig business som vokser frem nå faktisk. Synspunkt på det? Business i av dette? Det tar du gjerne. Ja. Nei, men det er litt tilbake til det jeg sa i sted. Altså, det er et kjempemarked. Og det er et sånn grunnproblem der. Det er jo at da er du i en situasjon hvor store summer som en bruker i skolen ikke når ned til skolen. Altså, pengene forsvinner langs veien, sant? Det klart det bekymrer, for at ressursene bør jo ende opp i klasserommet, og ikke i konsulentselskap. Sant? Og det er sånn, nå kjenner ikke jeg den historien, det du sier der, men sånn, umiddelbart så slår det meg at, litt sånn som jeg og Simon snakket med tidligere, altså, hvis det er sånn at hver skole er forskjellig og har forskjellige elever, og at du trenger å utvikle profesjonsfellesskap og egne praksiser for bruk av IKT, så bør en jo kanskje flytte pengene ned dit, og la lærerne sitte på de pengene, og la de videre ut, og være de som forsker frem de praksisene som passer på sin skole, sin elev, i stedet for at pengene forsvinner ut til konsulenter som skal lære. Altså det er bare sånn, for det er noe med å snu ting på hodet litt her også, for det at pengene forsvinner på veien, det er kjempemarked, masse penger, og det er ikke sikkert at de når frem til klasserommet. Og det er ikke sikkert det er rett bruk. Da Apple satset tungt på EdTech for ganske mange år siden, så vurderte de at det var et 8 milliarder dollars marked. Det var det Steve Jobs sa den gangen. Tilbake igjen til deg. Jeg kan korrigere litt. For det er, altså, Rikt har vært inne primært på Jong, og ikke sentralt i Bærum kommune. Men der har andre konsulenter vært inne, så det er ikke at det ikke har vært konsulentselskap inne. Men det som da er, altså, og det er litt, altså, om det er en høna eller egge problematikk eller ikke, men altså, nettopp det som da, og nå skal ikke jeg ta foredraget til Kristian, for jeg kjenner jo det foredraget, eller hva han kommer til å snakke om. Fordi at et eller annet sted må man jo starte. Kristian var jo en av de kollegene som startet dette for 4 år siden, for da jobbet han på min skole som avdelingsleder. Så dette, vi har gått denne ruta sammen, og så har han rykket opp i systemet og blitt av prosjektleder. Bærum kommune har gjort det riktige i at de har brukt konsulenter, for vi hadde ikke kompetansen når vi begynte. Vi fikk lov til å prøve og feile, og det er klart at vi turte da å bli styrket nok av vår leder, som da var blant annet Kristian, til at jeg og mine to lærerkolleger turte å gjøre feil. Ikke sant? Vi sto i klassen og sa at jeg aner ikke hvordan dette går, jeg krysser fingrene, jeg satser på at det går bra, og så ble vi veiledet på å da debriefe når det trynet ettertrykkelig. Var det noe som funket? Er det noe vi kan ta med oss videre? Hva skal vi gjøre bedre neste gang? Og slik, da blir man flinkere. Når vi da etter hvert fikk en økt kompetanse og erfaring, så har vi blitt aktivt brukt for å da hjelpe våre kolleger på naboskolen, slik at Bærum kommune nå skal være da selvforsynt med de konsulentene som de tidligere har måttet leie inn.
Og så når du, men når du da skal dekke 35 skoler, så det begrenset at du klarer ikke å dekke det, så det fortsatt noe konsulentbruk. Men Bærum kommune har som ambisjon å bli selvforsynt med det de kaller for fyrtårnslærere. Og har en aktiv strategi for å nettopp dyrke disse fyrtårnslærerne, sånn at de da kan rekruttere det som da blir kalt for fjøslykter. Som da senere kan få lov til å bli fyrtårn. Og det handler om nettopp da å skape dette systemet, det profesjonelle fellesskapet som i stand til å lære av seg selv og til å utvikle da kompetansen og ikke da trenge og rett og slett ikke dyrke konsulentselskapet. For jeg helt enig at dette et kjempeproblem. Og det betyr ikke at de folka som jobber i de konsulentselskapene dårlige på noen som helst måte, men for at Bærum kommune skal overleve i dette, så de helt avhengig av at vi klarer å dyrke vår egen kompetanse og ta vare på den på en måte. Og klart, da må man jo sørge for at sånne som meg, for det vel ikke noe overraskelse at jeg har blitt spurt om å jobbe i noen av de konsulentselskapene, ikke sant? Og så har jeg takket pent nei, nettopp fordi at jeg da såpass fornøyd med måten hvordan jeg har det i Bærum kommune, fordi at jeg blir jobbet med i en slags form for karrierevei for lærere, og der ligger kanskje noe av kjerneproblematikken, at man må sørge for at jeg kan bli bedre. Det ikke så mange kurs jeg kan dra på som lærer meg mer om iPad, i Norge, ikke sant? Fordi at jeg har vært med fra ganske tidlig i prosessen, og da må jeg finne andre måter å bli bedre på. Da det gjerne fellesskap det jeg snakker om, og jeg treffer andre som interessert i å sitte og prate skole lenge. Det virker som det mange som interessert i å sitte og prate skole veldig lenge, men det altså noen som interessert i å få dette avrundet, så de kan gå uten å forstyrre oss. Vi tar et spørsmål til, og så runder vi av. Kan vi gjøre det? Ja. Hei. Camilla heter jeg, skoleleder på en skole på Jæren. Og jeg har jo sett på nært hold hva som skjer i kommunene når man mener at her har vi ikke kompetanse. Vi må få inn noe utenfra, og det kan gjelde både når det gjelder leseopplæring, eller når det gjelder mobbeprogrammer, eller når det gjelder den digitale kompetansen. Og så hyrer man inn dyrt fra konsulentvirksomheter. Men hva er hvem sitt ansvar er det å stoppe dette? Altså, hvor må noen inn og si at for dette er jo velferdsprofitørene som vi ikke snakker om, egentlig. De som tjener grovt på innbilt inkompetanse i skolen, vil jeg ofte si. Fordi at de vet jo også akkurat hvem de skal snakke med. De selgerne i disse firmaene snakker aldri med lærere. De snakker med kommunen, altså de som sitter i byråkratledd i kommunen, og klarer å selge inn ideen om at dere mangler kompetanse på dette, og der er forskrifter. Politikerne sier at dette må dere ha kompetanse på. Hva skal dere gjøre? Altså, hvor ligger problemet? Hvem skal stoppe dette? Det var ikke det enkleste spørsmålet. Nei, ja, jeg kan gjerne stoppe det, oppsikt. Men, fint. Jeg skal kappe og fly. Nei, altså, det der et problem ved, som handler om kommunalisering av skolen. Det handler om overføring fra stat til kommune til en del sånn sentrale ting i skolen. Blant annet det du sier, som er kompetanseutvikling og en del sånne ting som gjør at de som kjøper ting til kommunen, ikke de som bruker de. Og det gjør de til lett bytte for veldig mye rart, som påstått forskningsbasert, som lager sånne vage kategorier der du ender opp med å snakke om veldig mye rar forskning og folk som ikke forstår skole, som tar avgjørelser på vegne av skole. Og det et betydelig systemproblem, men det har sin rot i at kommunene har fått ansvar for det, og det er ikke sikkert, eller veien videre er jo å evaluere kommunaliseringen selvfølgelig, som ikke er nødvendigvis gjort på en kveld. Men hovedpoenget der, det er at litt sånn som EDB i det hele tatt, det er et kjempemarked der kjøperen ikke er brukeren. Og det er et stort problem. Og det er som du sier, det er veldig få som er klar over det. Og jeg skulle gjerne sett tallene på hvor mye penger som går i året ut av kommunekasse til de tingene her, som en tror en bruker på skole, som en ikke bruker på skole, for det er vanvittige summer. Det var jo ikke svar på nok så helst, men det var det jeg sa. Det var det, det var det. Det var veldig grip, kjøp, la de som bruker det ha skoene på og kjøpe skoene. Ja, det er veldig lærerne, enkelt sånn. Og la lærerne ta makta, og ta de to lærerne. Ja. Og så gikk det jo en beskjed tilbake igjen til en skolepolitiker her, om at dette er et problem, kommunalisering av skolen.
du var I gang. Du kan jo gå på foredrag til Christian. Som da den 26. september I på NT-konferansen I Stavanger. Stavanger Forum. Som jo hvor jeg mener at det på en måte har lykkes å skape en helhetlig prosess og så skjønner jeg at det ikke bare direkte overførbart som Simon helt korrekt påpeker at det som funker I Bærum ikke sikkert funker I din kommune. Så det, jeg lurer jeg på om det handler om at vi som da profesjonsutøvere må tørre å stå tryggere på våre profesjonelle bein og si fram hva vi mener at greit og ikke. Det ikke akseptabelt at du gjør på denne måten. Jeg tror selv du brukte ordet tidligere I kvelden når jeg pratet med deg, at du snakket om var det profesjonell ulydighet vi var inne om. Ja, ikke sant? At det handler jo om profesjonell ulydighet. Vi har et ganske stort handlingsrom når vi I klasserommene våre. Ja, når du lukker døra, så står du stort sett alene foran klassen din. Det klart at da det, så lenge du ikke oppfører deg som en tulling, så har du ganske frie tøyler. Så det jeg har jo da hatt gode ledere, og som jeg sa I sted, god skole starter og begynner og slutter med en god leder. Men jeg har jo da rett og slett sagt at nå jeg litt misfornøyd, jeg vil gjerne ha det sånn. Altså jeg har stilt krav, rett og slett sagt at dette her ikke bra nok. Jeg synes at jeg har gjort en god jobb, jeg fortjener det på en kull, og du betaler omtrent. Og så sier lederen, at jeg helt enig, dra på en kull du. Og så skal du få betalt flybillett og på hotellopphold og få de tre dagene fri. Og det til sammen ganske mye penger. Da blir jeg veldig blid, da føler jeg meg satsa på. Jeg kommer hjem full av inntrykk, og alle egentlig blide. Så det handler om liksom at de små tingene som vi som lærere... Men hvis du da sitter bakerst på alle fellesmøter og faktisk på Facebook mens lederen din prater, og det det ganske mange lærere som sikkert også kan skyldige, så fortjener du på en måte heller ikke den tilliten jeg snakker om. Vi må få ansvar, og vi må ta det ansvaret som oss gitt. Og hvis ingen gir oss ansvar, så må vi gjøres fortjent til at vi faktisk vil ta det ansvaret, som da den profesjonelle ulydigheten du kanskje snakker om. Så når jeg snakker til mine elever om hvordan de skal få støtte menneskerettighetene, så ikke det alltid å melde seg inn I Amnesty, men det å slutte å kalle han der guttungen du krøner med I friminuttet jævla jøde, fordi at det det første lille steget du begynner med. Og da det samme for deg som lærer, at du må begynne med å ta det lille steget, profesjonaliserende, mot din leder, så må vi oppdra nedenfra opp, hvis ikke de svarer selv. Du må være en modell for læreren nå, skjønner jeg. Det en modell for ledelsen. Vi nødt til å avrunde oppdraget. Oppdraget vårt var altså å få mest mulig av sannheten om norsk skoleutvikling og skolepolitikk fram. Vi har jo fått noen sider fram med det. Så jeg synes vi lykkes noenlunde det. Og så skulle vi gjøre det ved å se på liksom, skolen med lærerens og elevenes blikk. Vi har ikke hatt noen elever her, men vi har hatt mange lærere. Så der har vi lykkes litt. Men hovedspørsmålet, grunnspørsmålene som vi egentlig ble spurt om, det var om elevene våre faktisk lærte noe mer med digitalisering eller ikke. Det har vi knapt snakket om I det hele tatt. Hvis vi skal snakke om det, eller hvis vi skal avrunde, så foreslår jeg at vi avrunder omtrent der. Altså, summa summarum, hva kommer ut av dette? Vi begynner da bortvis. Ja, altså, nei, jeg synes det var en spennende debatt, og jeg synes det veldig bra vi får løftet fram en god del både dilemma og naturligvis muligheter og sånn. Men det som jeg tror også viktig, det å prøve å sortere litt, for å skjønne, hvis vi sauser alt sammen, altså det digital læring og det mobbing og det distraksjoner, altså hvis alt blir bare en stor smørje, så det veldig vanskelig å vite når du spør om digital læring, hvordan det plasseres oppi her. Vi som driver forskning vet at skal du prøve å måle noe I forhold til læring, så må du forholde deg til det fokuset. Da kan ikke vi blande inn veldig, veldig mange andre perspektiv akkurat. Og det det som kanskje, I hvert fall, jeg synes det viktig, at alle de tingene vi har diskutert må løftes fram. Men samtidig må vi liksom veldig tydelige på hva det vi diskuterer på lærerrommet I dag. Det IKT generelt, eller snakker vi om læring og hvordan bruker du undervisningen? Så rett og slett sortere litt. Hva vil vi med dette her, rent sånn læringsmessig? Og der, som jeg sa innledningsvis, så det tendenser som positive, men det også tendenser som viser at dette her ikke nødvendigvis sier noe mer, men det helt avhengig av pedagogikken og didaktikken til læreren. Så det vel kanskje mitt budskap helt til slutt her, at ja, det mye spennende, men sorter litt. Sortering, og det henger på læreren. Ja. Ok. Famous last words. Nei, altså det, vi må jo konstatere, altså EDB jo her for å bli, det jo viktig. Men jeg tenker også, det går fortere og fortere, så det jo, altså, om 20 år, hvordan ser det ut da? Altså, ungene til de ungene vi har nå,
Sånt? Så det er noen perspektiv der som veldig interessant på teknologiutvikling og hva skole og skal bli. Sånt? Og da, det som jeg tror kjernen I det som vi, hvis vi skal på en måte oppsummere veien videre da, for det her feltet her, så jo det I de konfliktene som ligger mellom å understøtte læreren gjennom en rekke verktøy til å hjelpe eleverne sine å lære, som kjernen I det vi driver med. Der IKT en viktig del av den verktøykassa. Men vi ser også at det her mange sånne systemiske hindringer her. Det mange ting som står I veien, som hindrer læreren, som havner imellom læreren og eleven, som stenger for forståelsen og relasjonen som det du jobber utifra I klasserommet, som ved hjelp av pålegg eller hva det måtte være. Jeg ble veldig misunnelig når du sier at du kan gå og si vi på enkel, og så vil jeg få betalt for det. Jeg her etter å ha søkt permisjon uten lønn, og jeg har fått innvilget, jeg får bare 3 sånne dager I året. Så det ikke alle som har samme satsningen I ryggen. Men det sier litt om det her, fordi at det handler om å bruke de ressursene den har I et lærerkollegie til å framelske kreativitet, som igjen genererer læring og trivsel, sant? Som skjer på den enkelte skole. Det betyr at du må nødt til å se skolen som en del av samfunnet den I. Du nødt til å involvere omgivelsene og ta utgangspunkt I det skolen og ikke tro at du kan ha en quick fix ved å ta en ting som funker I en plass, flytte den til en annen plass, eller feller med å kjøpe standardiserte ting og pålegge det bruk. Det feil vei. Den rette veien å myndiggjøre lærerne og hjelpe de til å hjelpe eleverne. Ja, det var klart og greit. Det skjønte jeg. Spurkland. Jeg enig med begge to. Og så tenker jeg at det kan oppsummeres veldig kort og greit at det krever god, kyndig ledelse. Og så krever det at profesjonen blir mer profesjonell og agerer det ansvaret den har for å utvikle det som da på fint heter den domenespesifikke kunnskapen. Altså hva vi lærere kan bedre enn andre. Akkurat. Sats på læreren. Jeg synes det høres sånn ut, ja. Takk for I kveld. Takk for at dere kom. Takk for at dere kom. Jeg satte veldig pris på at du... Jeg satte pris på at du likte EDB-vitsen min. Det var den eneste som syntes var morsom. Fikk henge opp.